Velkommen til Mannegruppa Ottar podcast. Og i denne episoden så har vi med en skikkelig alfamann, rett og slett. Kanskje en av de større, sånn rent fysisk mannfolka vi har hatt med her på podden, i hvert fall på en veldig god stund. Lucifer som var her sist, han jo ikke akkurat den største karen i skuffen, eller heller ikke kanskje den skarpeste kniven i skuffen, når man inne på skuffproblematikk. Men Thomas Narmo som sitter her, han en skarp fyr som, når det gjelder sport, så har han jo vært innom veldig mye forskjellig. Og vi skal snakke mye om alt. Han gammel hockeyspiller, han har spilt på kjempehøyt nivå i ishockey. Han MMA-utøver, han har konkurrert rundt i hele verden i MMA, også mot meget kjente mennesker, og han har en kamp som også ble veldig viral etter at han klarte å uheldigvis motta kanskje 100 ballespark, 100% av en dude som så svær og så bola. Sorry hvis jeg sier det, men det sant. Det ikke alle organisasjoner som har doptesting, og han en monsterstor dude som sparket Thomas sikkert 100 ganger i balla. Den gikk jo viralt, den kampen. Jeg kan ikke vise den her nå, for at da mister vi YouTube-en på denne podcasten. Når vi snakker om YouTube, gå inn og abonner på oss på YouTube, og selvfølgelig Spotify eller der du hører på podcast. Det viktig. Men Thomas en legende. Han har en boksekamp i Tyskland til helgen også. Mange har heller ikke fått med seg at han har faktisk 5 boksekamper fra før. Det fem der, Thomas, ikke det? Ja, stemmer. 5 kamper. Ja, nydelig. Det det rart ingen har fått. Altså, jeg har fått med at du har boksa, men ikke så mange matcher. Nei, jeg går unna ut. Ja, og du har 5-0 også? Ja, stemmer det. Fy faen, altså. Ja, det er mange som ikke har fått med seg. Hva rekorden din i MMA nå? Jeg faktisk ikke helt sikker, altså. Nei. Men det har blitt mye kamper. Ja, og det sikkert ikke alle som loggført eller av de kampene. Ja, de fleste vel det, men ja. Ja. Det har blitt nok, i hvert fall. Det har blitt nok. Jeg har jo kommentert noen av de selv også, så det er trøkk i våttene, det kan jeg skrive det på. Jeg har sett folk bli smashet av deg, og jeg snakker ikke om OnlyFans-kontoen din. Du har ikke OnlyFans. Jeg lagde en på kødd, vet du, for at det ble en sånn greie ut av det, for jeg gjorde litt moro med OnlyFansen. Mm. Så lagde jeg en konto, men det ikke noe content innpå der. Nei, ok. Men den der, liksom. Den der, bare for moroskyld. Ja, men det kanskje like greit at den der for moroskyld. Når vi snakker om OnlyFans, han Daddy som var med i podcasten vår før, han har jo faktisk en OnlyFans med porno og hele pakka. Så ja, shout out til Daddy. Jeg er voksen. Jeg er voksen til jobba. Jeg hadde ikke gjort det, da, for å være helt ærlig. Nei, da, vi skal jo mye dypere inn i Thomas sin historie om kampsport, reiser rundt omkring i verden for å konkurrere i både den ene og den andre sporten, og litt om kanskje kampen som kommer i helgen. Det mye vi kan snakke om her i dag. Thomas har gjort det aller meste av manly shit, da, for å si det litt sånn på kajsk. Og det jo en person som helt klart passer inn i Mannegruppa Ottar podcast. Før vi kommer så langt, så skal vi gå løs på ukens Patreon. Og ukens Patreon denne uka for Mannegruppa Ottar podcast Jonny Scarlett! Yes, og Jonny har akkurat meldt seg inn på patreon.com/mannegruppa Ottar. Og der har han gitt en liten donasjon til oss for å drive podcasten videre. Og det absolutt ikke gratis å drive podcasten i det hele tatt. Det serverkostnader, utstyrkostnader og alt mulig. Så vi superglade for alle som med å backe oss og holde podcasten gående videre. Vi vel en av de podcastene i Norge som har holdt på lengst, for å være helt ærlig. I hvert fall med gjester og støtt og stadig gitt ut nye episoder. Timeslange episoder, 3 timer forrige gang. Det tar mye tid. Derfor så setter vi selvfølgelig kjempepris på at noen med og donerer til oss, da. Det står det respekt av. Og Scarlett, som denne ukens Patreon, det jo noe som vi også kaller for kongen av Norge hos oss. Og kongen vår i Norge jo faktisk litt gammel, har vært på sykehus, skal få pacemaker og hele pakka nå. Så vi trenger noen ganger en vikar til å steppe inn. Og da det jo mannegruppa gutta som konger hele gjengen. Altså mange tusen konger på likt, men en må være konge over konger. Og denne uka så det selvfølgelig Jonny Scarlett. Der kom den litt sånn royalt inn fra siden. Vi har noen sponsorer også. True Love i Hønefoss. De jo ansvarlige for å
blekke meg med kvalitetsblekk fra topp til tå. Og hvis du som hører på nå er interessert i noe kul ink på kroppen din, så er det True Love i Hønefoss som er den ledende i Norge på den fronten der. Min bror Kim Eriksen er en av tatovørene der. Han står bak veldig mye av mitt blekk. For eksempel den dere ser på innersiden av bicepsen her. Ser du at det er en dame der nå? Statue, ansikt. Den har broderen Kim Eriksen tatt. Han jobber på True Love i Hønefoss. Han har også tatt hånda mi her med Hercules. Han har tatt bicepsen min her. Oppover armene som dere ser på podcasten. Alt jeg har nesten er tatt av Kim, eller en som heter Steffen, som også jobber på True Love i Hønefoss, som er veldig god på tradisjonelle. Han er egentlig god på alt. De har veldig mange forskjellige tatovører innenfor dørene sine, med forskjellige stiler. De har menn og damer, og stilene de har, altså det er vanskelig å forklare, men de dekker alt fra liksom realisme til superkule neontradisjonelle tatoveringer, fargetatoveringer, grey-tatoveringer, de har alt. Og prisene er meget hyggelige når de har lokaler på en måte i Hønefoss, som er en liten time unna Oslo. Der er det litt rimeligere priser på alt, spesielt å leie lokaler, noe som selvfølgelig gjør at prisene blir mye lavere enn hva de for eksempel er i Oslo, selv om kvaliteten er minst like høy. Så der må du stikke innom hvis du skal ha blekk. Utenom det så er jo Game On, som er vår hovedsponsor, og de har sponset oss i en årrekke. Og jeg har jo masse turutstyr derfra, og det er det som jeg er på en måte mest gira på når det kommer til dem. Men de er også Nordens største leverandør av gass- og luftvåpen. Jeg har masse av det også, men alle som kjenner meg vet at jeg er i Finnmark i ukesvis på viddene der oppe og fisker. Da gjelder det å ha gode sekker, gode kniver, kanskje noe Zippo-utstyr, lightere, survival kits. De har alt mulig der. Kamuflasjeklær, så ikke du blir sett av fuglene når du jakter, eller fiskene når du fisker. De har absolutt alt du trenger av sånne ting, og de er den ledende i Norge på det. Og det er en skikkelig mannesjappe. Og jeg synes at du nå, som hører på, som har barn, skal få kidsa dine ut til å finne på sånne ting, i stedet for å bare sitte bak nettbrettene sine. Og for å finne de utstyret du trenger, så er det gameon.no som er kjappa. Og du som hører på nå kan få 15% avslag akkurat nå hvis du bruker kodeord OTTAR1234. Altså OTTAR1234. 15% avslag. Gratulerer med dagen, sier jeg bare da. Og så er vi sponset av Stout.com. Der får du også 20% avslag på for eksempel skjeggoljer. Jeg og Thomas, vi har jo svært skjegg begge to. Altså vi har sikkert hatt større før. Men det er i hvert fall skjegg, og det krever litt mer vedlikehold enn hva man skulle tro. Altså, det er ikke bare å gå rundt med det, da flasser det og ser jævlig ut. Det må trimmes, det kan du gjøre i Tønsberg for eksempel, på Stout, som ligger på torget i Tønsberg. Eller andre steder selvfølgelig også, men skjeggolje må du kanskje bruke daglig, eller skjeggshampoo og sånt nå, for at hvis ikke så begynner du å flasse hvis du bruker feil shampoo. Og det mener jeg, hvis du ser på t-skjorta dine og det flasser, så er det sannsynligvis på grunn av at du bruker feil produkter, og Stout.com har de riktig. Ottar er kodeordet for å få 20% avslag. Og så vår siste sponsor, Haraldsen Fashion, det er de som har lokalene vi sitter i nå. Takk til dem for å sponse oss. De har lagd dresser til meg tidligere. Søk på mannegruppa Ottar-dressen på YouTube, og så ser du en sånn skreddersydd dress som jeg har fått av Haraldsen Fashion. De har lokalene våre, og de har backa oss i en årrekke de også. Tusen takk til dem. Og da er det nok av sponsorene våre. Så rett etter pausen så skal dere få høre mer om boksing, MMA og hockey og manshit, og litt mindre om sponsorer. Kai Eriksen har kanskje vært en av Norges minst populære menn de siste dagene. Han er nemlig grunnleggeren av mannegruppa Ottar. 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 Mannegruppa.
Yes, Thomas, velkommen til podcasten. Jo, takk for det. Det var på tide. Eller, vi har pratet om det flere ganger. Altså. Ja. Ja, hver gang jeg egentlig ser deg på sosiale medier, eller ser deg på medier generelt, så tenker jeg sånn, faen, Thomas skulle vært med oss. Og så snakker vi om det, og så glemmer jeg det, og så glemmer kanskje du det. Men nå sitter du her, ja, i en uke før en stor boksekamp. Stor og stor, det er i hvert fall en boksekamp, og det, nå er det et mulighet til å vise seg frem. Det er noen bra kamper ellers på kort og sånt, så jeg tror... Ja, hvilken by i Tyskland er du skal konkurrere i? Frankfurt, og så fant jeg ut at det er litt sånn kult, det er sånn, altså arenaen der de bruker det, det er jo Klitschko og sånn har jeg gått der før, så det er jo liksom litt, begynner å bli litt nivå da. Hvor mange er det som passer i salen her da? Jeg vet ikke, men jeg har skjønt at det er utsolgt, det er kun ståplasser igjen, så det er jo... Ja, men det blir artig da. Ja, ja det er, faen meg gleder jeg meg til å se. Er det noen sted vi kan streame det på TV her også? Ja, jeg tror de har på en måte egen TV-sending i Tyskland, men så er det noen sånn internasjonal stream, så derfor jeg skal sende til deg, så får jeg være litt god på å legge det ut i sosiale medier. Jeg kan legge det ut på i hvert fall mannegruppa på Instagram og sånn, så dere som hører på nå, som har lyst til å se det, så skal bare sette en pute til under meg. Sånn, litt nye stoler her i dag. Dere som har lyst til å se det da, så vil jeg legge det ut på mannegruppa på Instagramen, alfakrøllmannegruppa, så kan dere også i hvert fall få med dere hvor det er mulig å se dette her da. For du har hatt fem fra før. Fem boksematcher, ja. Hvordan har de gått da? Ja, det har gått veien det. Så, du har vunnet alle fem, ikke sant? Sånn er det jo litt da du møter liksom, etter nivå i starten, og så øker man liksom motstanden litt gang for gang. Så nå er det en ordentlig tøffing da, 1,85 høy, 135 kilo, vinner en del kamper, gått på noen store show før, vært i O2 Arena i London og boksa. Ja, ikke liksom, sant? Ja. Det begynner å bli, tror du kanskje det smeller godt, veier 135 kilo, det er mer muskler enn fett, så bruker det som regel. Og det smeller det, for å si det rett ut da. Ja. Det er mye kraft som flytter seg i hvert fall. Så. Mye trøkk på det, ja. Men jeg tenker på rekorden til han du møter nå da, hva er det nå? Jeg lurer på om han har 9 seire og 3 eller 4 tap, jeg har en uavgjort. Det er ikke noe slouch han der da. Han gikk om noen titelkamp i Tyskland for ikke så lenge siden. Heller jeg lurer på om det var forrige matchen eller matchen før der. Ja. Da tappte han i siste runden, da var han helt tom for krefter. Såpass, så, ja. Hadde noen knockdowns og sånn før det. Ja. Så det fy faen, men allikevel liksom. Hvor gammel er han duden her er da? Han er 32 eller 33, tror jeg. Så er jo ung gutt da, altså, i hvert fall i tungvektsgame, så kan du holde på en stund, så lenge, så lenge kroppen holder. Det er litt annerledes med tungvekt enn for eksempel lettvekt. Hele gamet blir jo litt annerledes. Jeg tenker på sånn som din styrke da, er jo, du er jo en jævla fysisk høy spesimin, for å si det rett ut. Ja. Når jeg liksom hentet deg i sted inn fra garasjen, jeg er jo en høy kar, men jeg ser jo ut som en liten dverg ved siden av deg på en måte. Hvor høy er det du er egentlig? Ja, 2 meter med dritt, er det ikke det han sier det? Jo. Akkurat 2 meter. Så du er 2 meter høy, og du veier? Ja, 115-116 kilo. Fy faen, det er sykt da. Ja, altså, det er ikke mye dødvekt på deg. Nei, noe er det selvfølgelig, men det er ikke overdrevent mye. Ikke i forhold til tungvektsboksing liksom? Jeg føler meg bra på den vekten her, sånn, jeg føler meg lett i kroppen og... Så lett man kan føle seg på. Ja, på den vekta der. Ja. Men du trenger ikke gå på noe diet eller noe sånt nå da? Nei, i går var det ost og kjeks og rødvin med fruen. Og, så digg. Ja, det er viktig å kose seg litt da. Ja. Vi må bare spole litt tilbake igjen når det gjelder din sånn karriere. Da. For nå selvfølgelig begynte vi litt på slutten. Ikke slutten, da. Det høres jo helt krise ut. Men håper ikke det. Ja. Vet aldri. Det kan smelle hardt i helgen. Altså, man kan faktisk dæve. Det er det sykeste. Ja, folk har dødd av boksing før, så man skal ikke leke med det. Men jeg regner med at du vinner den her akkurat som de alle andre. Men, det er planen. Det, ja, hvis ikke, så er det ikke noe vits å være med. Nei. Og det er jeg helt sikker på at du gjør også. Men... Jeg tenker på at du startet jo med sport, så var det jo helt andre sporter du holdt på med. Fortell litt om når er det du begynte med sport seriøst da? Altså, da tenker jeg liksom ikke sånn veldig på fotball når du var 5 år og sånn, men sånn når du begynte å ta ting seriøst. Nei, altså, det som var greia da, var at, tro det eller jeg ble alltid valgt sist i gymmen. Ja, jeg også egentlig. jeg var...
ikke sant? Jeg har jo alltid vært svær, sånn fra ung alder, mm. og da, når du da yngre, så blir du jævlig ukoordinert, altså det blir, alt blir rotet, du ikke så veldig god på noen ting, ikke sant? Det jævla klønt, egentlig. Men jeg begynte å ta idretten seriøst, det var vel egentlig ganske fort etter at jeg fant ishockeyen, da. Jeg fant jo jævla sent. Jeg var vel 11 eller 12 år, når jeg lærte meg å stå på skøyter, liksom. Ja. Det er... De fleste begynner når de er 4-5 nå, ikke sant? Ja, så det, du har liksom allerede et stort gap å ta igjen, da. Begynte der, bare skjønte med en gang at dette her er noe jeg vil drive med, da. Likte greia, og... Ja. Det ble vel egentlig ganske tidlig at skolen falt litt ut, og så var det kulere å være i hallen, liksom. Og det kjenner jeg veldig godt. Det ble det sånn, og... Altså, jeg, fra jeg var 14, da, da skjønte jeg liksom at... Nei, det her... Dette er greia, liksom. Dette er greia. Ja. Og bare gikk all in på det, og gikk gradene med kretslag og ungdomslandslag og hele pakka der. Og så... jeg var vel andre året på videregående, kom vel egentlig første tilbudet som utenlandstilbudet, da. Mm. I Sverige, og dro over og prøvde meg der. Snublet på målstreken... Skulle være 17-18 år og spille svensk elitehockey, det var ikke klar for det. Nei, men, det skjønner jeg. Du må ta noen sjanser i livet, så da var det liksom å pakke sekken og hjem igjen da, og tilbake på skolebenken siste år. Såpass, ja, så gjerne. Jævla nedtur akkurat der og da, men leverte da en kanonsesong her hjemme året etter, og så kom det jo flere nye tilbud. Og da... endte jeg opp til slutt med å dra til Finland og spille der. Ja, 19 år og leilighet midt i sentrum i Finland, og hockey er det eneste som gjelder i byen. Er i Helsinki, liksom? Jeg var i Lahti, så det er jo sånn idrettsby, da, men altså hockey er greia. Ja. Så når du da er 19 år, du bor midt i sentrum, alle vet hvem du er. Ja. Og så du ser jo ut som en gresk gud også, så det, hjalp, det var vel ikke noe negativt det, regner jeg med? Nei, jeg fikk litt drahjelp der, kanskje. Men i hvert fall, det førte med seg mye moro det. Det tror jeg på. Ja, så på godt og vondt, selvfølgelig. Mm. Og så, mens jeg spilte der, det gikk helt greit. Mm. Og så begynte det å komme litt andre tilbud på bordet, da, så det var litt sånn i... dialog om å reise til Russland og spille juniorliga i Russland. Mm. Da var det egentlig Red Bull hadde, eller jeg vet ikke om de har det nå lenger, det har de sikkert ikke på grunn av alt som skjer i verden, men den gangen da, så hadde Red Bull liksom et eget lag i russiske ligaen. Så meningen var å dra dit. Ja. Og så mens vi liksom drev dialogen litt der og sånn, så endte det med at jeg skadet meg, og da... Da var det kjørt, da. Da ble det ikke noe... Ja, hva er du skadet deg på da? Jeg fikk en takling i ryggen, så fikk jeg på en måte en sånn der overekstensjon, kan man vel kalle det, da. Ja. Så var det noen nerver som fikk kjørt seg litt, og det bare... ting koblet seg ikke på igjen, det var bare jævla vondt. Alt egentlig var vondt, og så fikk jeg beskjed om at det kan ta opp til 2 år. Fy faen. Og så er det sånn der, altså, er jo selvfølgelig sannsynligheten der for at du kan ende opp i rullestol da, hvis det skjer igjen. Mm. Så er du 19 år og hurra gutt da, så er det litt sånn der, faen, rullestol faen, nå, det er litt... Ja. Snakker vi sånn type skiveutglidningsskade? Nei, nerve liksom. Som er i klem et eller annet sted der? Ja, et eller annet, altså den var helt lamma da, den nerven. Så det var liksom sånn der, det er ikke verdt liksom, uansett hvor moro det er, så... tenker jeg at da kan vi da få finne på noe annet. Det er ikke verdt det, liksom. Nei. Og så endte det med at jeg dro hjem igjen, da. Og da var det egentlig... Det var ganske tungt, altså. Sånn der, for at det var liksom lagt... Jeg hadde lagt alle eggene mine i en kurv, ikke sant? Mm. Det var ishockey jeg skulle drive med. Ja. Hadde ikke noe plan B. Nei, selvfølgelig ikke. Jeg tenkte at nå har... Jeg flyttet og tenkte, nå har livet ordnet seg. Mm. Sånn er det liksom sånn, det er det jeg skal gjøre de neste 15-20 årene, da. Ja. Det er det her, og så er vi good. Mm. Det ble jo ikke tilfellet i det hele tatt, da. Da går du rundt om og liksom prøver å finne deg selv litt, og du blir jo
havner litt i en sånn der negativ greie da. Mm, ja, det skjønner jeg jævlig godt da. Jævla kjipt. Hvor gammel var du da? Nei, det var det året jeg fylte 20 da, så det liksom fortsatt ganske ung, ikke sant? Du rakk ikke så jævla mye ishockey som det du kunne gjort da. Nei, det derfor jeg tenkte liksom, jeg har i hvert fall 15 gode år igjen her da. Ja, ikke sant, og så ble det ikke helt sånn som forventet på en måte. Nei, og da må du finne på noe annet da. Mm. Og så begynte jo opptrening og alt mulig sånn, men det var egentlig jævla kjedelig, ass. Det var liksom savnet noen greier, da. Så fant jeg liksom kampsport etter hvert, da. Det var liksom sånn der, prøv å finne noe som funker, som ikke gjør vondt i ryggen, og ja. Men etter en stund så skjønte jeg at det er underlaget som fucker opp, ikke sant? Isen, du har harde skjøyter, det er liksom jern, og så er det hard plast og alt mulig sånn. Og så skal det her drive og slå ned isen med din egen vekt, da. Ja. Det blir og du da på 2 meter og en 115. Du er ikke en 1,70 høy 60 kilos gutt, liksom. Du er en stor dude. Og når du da tråkker på isen, så er det energi. Så, altså, det er krefter i spill, da. Ja, altså, det var liksom sånn. Jeg husker at jeg prøvde meg, liksom. Mm. Og etter 10 minutter så var det bare rett av å komme seg til kiropraktoren og dra hofta tilbake i posisjon, liksom. Ja, det var så jævlig. Jeg tror det låste liksom, seg, da. Eller? Ja, alt låste seg helt. Det var liksom, det var vel en 3 år etter. Fy faen. 3-4 år etter, så da skjønte jeg at det er ikke noe, det er null håp, liksom. Ja. Men kampsporten funket jo, det er jo mykt underlag, ikke sant? Mm. Så da ble det til der, jeg hadde ikke trent lenge heller, og så husker jeg at det bare ble en sånn greie med, det var noe thai-boxing-stevne, jeg lurer på om det kan ha vært i Larvik eller noe sånt, ja. Ja, det er jo på min del av verden også. Ja, på gærne siden av byen. Ja, altså jeg er jo egentlig Oslo-gutt, men jeg har flyttet ut til gærne siden av byen, langt ut da. Men ja, du holdt på, ja, for thai var det du begynte med først. Ja, nei, altså planen var egentlig å begynne med grappling, og så endte jeg på thai-boksingen, for jeg synes det liksom var... Ja, det er det alle sier da. Ingen digger liksom selve, ja, hva skal jeg si, grappling-delen av det, før du har vært ute en vinternatt og skjønt at du må ha det da. Ja, nei, så var det liksom sånn der et... Var det sånn, ja, det var noen påmeldt da på min vekt, ikke sant? Så bare, har du lyst til å gå, eller? Ja, faen, eller hvorfor ikke, liksom? Mm. Og så, liksom første runden følte jeg gikk jævla bra. Mm. Og kom inn i hjørnet da, så trodde jeg skulle dæve, ikke sant? Det var jo, jeg vet ikke om det var 2 eller 3 minutter, men jeg hadde ikke trent så lenge, ikke sant? Og null kondisjon og helt uttare, ikke sant? Ja. Og så runde 2, da begynte jeg å få litt juling, og runde 3, da fikk jeg ordentlig juling. Så da hadde jeg ikke noe... Gasstanken var helt tom. Ja, ja. Men etter det så var det liksom, fy faen, hvor gøy det her var. Liksom. Det er adrenalinkikket du fikk. Og... Ja. Jeg visste ikke at du begynte der, faktisk. Men... Bare kjenne på den der konkurransegreia. Da. Ja. Hvilken klubb har du gikk for i starten her? Da? Det var Novus på, ja, på lønnskolen. Liksom. Ja, ja, med Ståle Nyhang og gutta. Aron også, det har jo trent en del der, faktisk. Skjære til Aron Jansen. Og alle der er jo, det er jo mange bra legender derfra da. Ole Magnor, kanskje den kjenteste akkurat nå. Ja. Jonna da? Jonna selvfølgelig har jo vært der masse. Han er jo selvfølgelig enda kjentere, men jeg tenker liksom av dagens kaliber da. Ja. Jonna, kjære at han er jo oppe i Nord-Norge nå og gjør det stort innenfor fiskeindustrien, for å si det sånn. Ja. Egen båt oppe i Båtsfjord og gjør det bra han der. Begynner å bli kar da, fått egen båt og greier. Ja, ja, nå har han til og med akseptert i Nord-Norge litt. Det er ikke, jeg har vært der et par ganger, det er ikke alltid man føler, altså man føler seg veldig søring da, men, men han er jo så hard du blir, så han får jo respekt over alt hvor han setter føttene. Ja, det er klart. Så, nei, da, dere har noen legender der inne, Tor André også er jo ganske, er han der enda han, eller? Ja, Tor André er aktiv fortsatt. Ja, han er der og banker folk, han. Ja. Ja. Sette på plass alle unge gutta. Ja, ja, hvordan er det du går mot han, du da? Du blir jo veldig stor i forhold til han, sikkert. Ja, jo, så du har jo gått med Tor André selv. Han, ja. Han rygger sjeldent, han, for å si det sånn. Han rygger ikke så mye. Så det er alltid hjertelig, det. Ja, ja, det er det, faktisk. Han er jo jævel på beinlåser, da. Ja. Du har kanskje kjent det. Ja, men altså, nå har jeg trent mye med Skymon, da. Så det er liksom sånn der, du blir bare vant til beinlåser. Du vet hva det er, liksom. Ja. Skymon har jo også vært på podcasten her. Shout out til Skymon. Ja. Så. Det er noen legende fra det gymmet der da. Ja, nei, det er bra det altså. Ja. Men det var i hvert fall sånn det begynte da. En kampsportgreie. Så bare
noe grappling-turnering plutselig, og så noen amatørkamper i MMA, men det var jo helt håpløst å få noen motstandere på amatør. Jeg skjønner jo liksom greia da, veier over 100 kilo skal bli slått gratis i trynet liksom. Det er jo det er begrenset hvor mange mennesker som gidder det da. Altså, du må, ja, for når er det du begynte med kampsport? Hvilket år er det vi snakker da? 2016-2017. Ja, ikke sant? Og hvor gammel var du var da? Faen, jeg må telle på. Jeg sier jeg var 23 da, kanskje, når jeg begynte. Ja, altså par års opphold fra ishockeyen. Bare for ja, opptrening og den greia der liksom. Ja. Så ikke gjøre noe var aldri noe alternativ, sånn å bare drive, ikke drive dank da, for jeg regner med at du er en person som holder deg sysselsatt, men jeg tenker på sånn rent sportsmessig, så var det aldri noe alternativ å ikke gjøre noen ting på en måte. Jeg måtte ha noe, jeg prøvde liksom å fly og løfte vekter og sånn, men det er greit nok, men det ga meg liksom ikke den der konkurransegreia da, hvis du skjønner. Ja, jeg skjønner. Det ble, ja. Det ble ikke det samme. Nei, konkurrere med seg selv, det er... Har du sånn kropp genetisk at du kunne vært bodybuilder sånn, med tanke på symmetri? Du er jo en svær dude, jeg skjønner jo at du kan pakke større bicepser enn hva mange kan, liksom. Men har du sånn at beina dine er like store som overkroppen, og at du kunne vært en bodybuilder, liksom? Jeg tror ikke det. Det er for mye kropp, tror jeg. Sånn ja, ja. Det er liksom, og så fyller du en halvlitersflaske, eller fyller du en halvannen liter, du vet hva som tar lengst tid, liksom. Ja. Jeg tror ikke det hadde funket helt. Nei, jeg skjønner hva du sier da. Og så synes jeg ikke det er artig nok på en måte. Nei, jeg liker jo den delen av MMA også, det med vektkuttinga og treninga. Altså hvis du ser bort ifra kampsport, sparring og sånt, som selvfølgelig er det gøyeste av alt, så er jeg sånn syk jævel selv som har satt pris på sånn som vil ta styrketrening, vil ta kondisjonstrening. Jeg elsker det på en måte. Ja. Så, men igjen så tror jeg de trener kanskje lett som bodybuildere med tanke på hvor hardt du tar deg ut enn hva vi gjør i kampsport da. Ja. Jeg tør å påstå det, og nå tråkker jeg sikkert mange på tærne innen bodybuilding-miljø, men jeg tror at idrettsutøvere med kondisjonssporter blør mer rent mentalt enn hva kanskje man gjør i bodybuilding da. Selvfølgelig er det tøft, ja, sier ikke ja, det. Altså, alt er tøft, sånn. Ja. Altså, alt for å pushe kroppen inn til en eller annen grense er tøft uavhengig av hva det er, liksom. Men vi dehydrerer oss, vi også, liksom. Eller kanskje ikke du, da? Nei, jeg gjør ikke det. Nei. Jeg har jo testet det også. Ja, ikke sant? Det er to matcher jeg har på 93 kilo, eller? Du har kuttet ned til 93. Ja, fy faen, det er... Det er sykt. Har du gjort det? Var det en av de jeg kommenterte, eller? Nei. Nei. Nei, for da var det jo jævla hus, liksom. Ja men det var minus 100, tror jeg, faktisk. Så jeg kuttet litt vekt da. Ja, ikke sant. Men jeg har to matcher på minus 93, og når det går rundt på 110-115 kilo, da, så er det... Det er et langt kutt. Det er langt kutt, men da husker jeg, den første kampen var vel over på 8 sekunder eller sånn, ikke sant? Ja. Da var det sånn som et lite barn, han andre. Han gjorde ikke leksa sin. Ja, sånn der... Men det orker du ikke i lengden, da. Nei. Og så har jeg unger og sånn, og det er liksom begrenset. For min del, altså, er jeg mer opptatt av liksom sånn der, særlig etter at jeg fikk unger, liksom den der signaler du sender til unga dine, da. Det er sånn der, vil ikke at dem skal få et anstrengt forhold til mat, fordi jeg hele tiden må gå og passe på hva jeg... Ja. Spiser og, ikke sant? Det kan fort smitte over, da. Mm. Ja, jeg vet alt om det. Jeg er jo supernerd på kosthold, men jeg prøver å liksom ikke prakke det på noen andre enn meg selv. Det er meg som på en måte offrer, og jeg trenger ikke å ha en kamp engang. Jeg er så nørd at jeg kan gjøre det for å dra til syden. Ja, jo, men det er jo det de fleste mennesker gjør da, ikke sant? Se bra ut på et par bilder. Og... Man tar ett bilde som man legger ut, og da har man vært på diett i 12 uker for ett bilde, og det er ikke bra engang, liksom. Så det er krise egentlig hele greia, men det er vel litt å være litt fornøyd med seg selv når man skal gå i baris i lang tid da. Ja. Det bør mennesket være da. Det er jo liksom selv hva skal jeg si, være den beste versjonen av seg selv. Ja. Å være litt sånn feit med rumpesprekk langt opp på ryggen og bleik og alt, det er jo ikke den beste versjonen av noen. Nei, og det er jo også å være et forbilde for unger inn igjen da. Ja, ikke være han der kebabfeite duden. Han hårete feite kebabduden fra siden liksom. Nå tråkker jeg jo hele publikum på tærne. For alle føler jo det om seg selv. Ja, det er klart det. Ja, men jeg tror liksom man vet innerst inne, ikke sant? Men det er jo det der å
Hva skal man gidde å ta tak i, hva skal man ikke gidde å ta tak i? Ja. Det er litt den der da. Men til dere som hører på, som føler at det helt håpløst og alt sånt, så det ganske fort gjort å gjøre noe med det. Altså for sånn som jeg for eksempel, selv om jeg ser bra ut på Instagram, så jeg litt tjukk innimellom alle bildene. Jeg ser ikke sånn ut hver dag, men jeg går på en liten 4-ukers-diet før jeg skal til Syden, og så ser man ut som en gud i Syden. Gresken også noen ganger. Og så ellers så har jeg rumpesprekk, som alle andre har når jeg bader i desember. Så det jo bare, det det jeg gjør da. Er du litt samme greie her? Jeg samme. Ja. Jeg kan jo kose meg. Ja, ja. Jeg er god på det. Du nevnte jo rødvin og kjeks i stad, og det er jo rett før en match, liksom. Ja, ja. Så jeg regner med at det blir mer enn rødvin og kjeks ja, på vinteren. Ja, sånn som nå da, så har jeg egentlig hatt, liksom jeg fikk muligheten til den matchen her, så har jeg egentlig vært jævla strikt med alt. Mm. Men som regel så flyter det litt, da er det liksom kebab her og der, og ja. Litt pizza, ikke ja. Sant? Det er sånn, men akkurat denne gangen her har vært ganske strikt, fordi sånn rankingmessig og litt sånn, da, så har det her litt å si for fremtiden. Nå begynner det å bli litt kamper, og plutselig, så sikkert mange som får med seg, liksom, men når det begynner å bli litt nivå på boksinga, på en måte, så begynner det å være mye kroner i omløp også. Da. Så det er liksom ja. Det å være, liksom, se de mulighetene man kanskje kan få et par kamper. Det blir liksom å investere, da, ikke sant? Du ser, liksom, jeg legger inn nå, så kanskje om en kamp eller to, da, så får du noe avkastning på det, ikke sant? Det er litt sånn, ja. Litt sånn jeg ser på det akkurat nå. Med den kampen her, da, i hvert fall. Men det er viktig å kose seg. Veldig. Men jeg tenker sånn som, bare for å ta liksom gjennom, for du har jo da par år med ordentlig hockey på høyt nivå. Mm. Du spilte på landslaget også, gjorde du ikke det? Jo, stemmer. Ja. Norske landslaget, ikke sant? Ja. Selvfølgelig. Og så har du spilt, hvilke klubber har du vært på der bare for en litt sånn kjapp oppsummering? Så jeg begynte jo på 16 da, lokalt som du får det liksom, ja. Og så ble det noe sammenslåing med liksom, det var noe Lillestrøm, Skedsmo, 16 sammenslåing, så da ble det liksom Skedsmo da, kommunen liksom, og så var det en kort der, og så ble det Manglerud Star. Ja, var noen år der, og så ble det Vålinga. Ja. Og så ble det Finland etterpå da. Ja, ikke sant? Så du har jo vært innom toppklubber. Manglerud Star og Vålinga er jo store klubber i Norge. Ja. Og der spilte du sikkert ikke på B-laget. Nei, prøvde å unngå det. Nei, ikke sant? Hvor mange landslagskamper ble det totalt da? Det vet jeg ikke. Nei, så det er såpass mange at du ikke kan telle dem på en hånd. Det vil jeg ikke si på. Nei. Altså, det er vel mer enn på en hånd på en måte, men ja, det er liksom ja. Sånn der, ikke helt sånn. Nei, det ble ikke 40-50 liksom. Nei, det var ikke der. Det var jo liksom juniorlandslag da. Ja. Så har vel en samling med A-landslaget hvor jeg fikk være med litt. Selvfølgelig, så, litt sånn, ja. Og så når det gjelder MMA da, så i hvert fall, du hadde en Muay Thai-kamp, har du hatt en av de, ikke sant? Ja. Det glir litt ut, men det er hvertfall, jeg tror det er to hvertfall. Ja, stemmer. Nå har du noen grappling-kamper, eller? Ja, det har vært med på, bare meldt meg på litt sånn, bare møtt opp, det har vært sånn der, vi har ikke noen gidder å fylle ut, sånn at vi får antallet til å gå opp, og litt sånn der. Det har vært litt sånn, da, på grapplinga, men det er sånn, jeg har ikke aldri tatt det noe sånn spesielt seriøst, på en måte, bare vært med for gøy. Ja, ikke. Men i tungvekt da, når du er en bra striker, som er veldig fysisk og kan putte folk vekk, så blir det jo til at veldig mange tungvektere får et sånn litt hull i grapplinga, på grunn av at det er ikke det man gjør mest dag inn og dag ut, sånn som på en måte, man havner ofte i veldig bra posisjoner når man er stor og sterk. Selvfølgelig gjør man det, det er jo det man vil, og det er det man skal. Så at man får liksom ikke den drøye nivået til grappling som en person på 50-60 kilo vil få, for at en person på 50-60 kilo blir puttet i jævla mange dårlige posisjoner i løpet av en vanlig treningsøkt på Novus for eksempel, da, for å ta gymmet ditt som et eksempel. De gutta der på 60-70 kilo, de blir hivet i bakken og palmer rundt av litt større gutter dag inn og dag ut. Da må du på en måte utvikle et jævla bra bondgame for å komme deg opp, og kanskje noen submissions fra bånd og sånn. Men når man er den største og sterkeste i rommet, så får du liksom ikke sånn her teknisk, helt vilt nivå på å komme deg opp fra dårlige posisjoner og sånne ting. Og det her er ikke bare deg, men det gjelder alle i hele verden, for det er bare sånn det er da, hvis du skjønner hva jeg mener. Ja, det er liksom, det er begrenset hvor mange mennesker som finnes over 100 kilo. Ja, ikke sant? Og så er man den største og kommer på topp hver gang, så blir det veldig sjeldent til at man blir dritgod på bånd da. Men, må du prøve å legge deg der selv på en måte? Det er selvfølgelig super
superviktig, og det er jo den delen av gamen som gjør at man på en måte kan få et jævla bra nivå, og mange UFC er jo gode der, men du ser jo sånn som på toppnivå i UFC også, som er den største organisasjonen i hele verden, så ser du jo på en måte at de som er best i verden, mange av de, har ikke noe ground game. Da. Du ser på Cyril Gane, for eksempel, når John Jones tok han ned, så hadde han liksom ikke noe særlig svar i det hele tatt på å bli tatt ned. Han hadde ikke noe, han ble jo bare puttet vekk på veldig få sekunder da, og ja. Da så du helt klart store hull i gamet til folk som er verdensklasse da. Ja. Så det er jo helt naturlig, men når du begynner som barn igjen, da er du jo liten, så da får du jo mange som begynner som barn, de har jo en fordel over oss gamle gutta da. Ja, klart. Så, men jeg husker jeg så deg i starten også, da tenkte jeg sånn, jeg vet ikke hvor mange kamper du hadde gått når du gikk i Battle Arena. Det var vel andre eller tredje kampene, ja. Andre, tror jeg. Ja, for du var jo brutal mot folk. Ja. Så, men når du debuterte i MMA, var det amatør eller proff? Nei, jeg debuterte som amatør, og ja. Så, som jeg sa, det er liksom begrenset hvor mange mennesker som gidder å bli slått i huet gratis, da, på når det begynner å bli litt size og sånn. Så jeg måtte bare gå proff for å få kamper. Ja. For det ble liksom sånn her, jeg fikk aldri noen kamper, alt ble avlyst i siste lite. Det begynte å gå ut på motivasjonen, ikke? Jeg tenkte, drit i det. Gå proff liksom, for å heller bli en jævla bratt læringskurve. Ja. Og så plutselig så sto man der og fikk kontrakt bort i Asia. Da. Så, ja, hvor mange kamper ut var det cirka da? 4 kamper. Ja, ikke sant. Så det betyr at du hadde kanskje en amatør, et par i Battle Arena. Jeg har vel kommentert i hvert fall 2. Eller kanskje 3 av de, jeg vet ikke helt, men der gjorde du jo ganske rent bord på det aller meste da. Faen, der var du brutal. Ja, så er det liksom sånn, så selvfølgelig har jeg hatt litt flaks med hva som har vært i vinden og sånn også, ikke sant? Jeg er 2 meter svær og kommer fra Norge, og skjegg og langt hår den gangen liksom, midt i Vikings-perioden. Ja, du ble jo du ble litt sånn kjendis kjapt da. Så det er klart, du fikk mye gratis drahjelp da, og markedet i Asia er jo helt sinnssykt. Ja, så ikke sant. Da var det liksom bare ta den muligheten da. Som du pratet om i introen der, da møtte jeg jo han gigantisk bodybuilder. Hva han heter han igjen? Alain, nei. Jo, Alain Ngalani heter han. Ja, den hadde jeg jo ikke klart. Ja, jo helt sinnssykt atletisk også for sizen sin. Backflips og ut i spagaten. Ja. Og så er han vel, jeg lurer på om han er 3 ganger verdensmester i kickboxing. For å si det sånn, han er en røddig type. Og sånn rankingmessig så var han jo ganske høyt over ditt ranking-nivå. Ja, langt over mitt nivå, erfaring og alt mulig sånn. Ja. Men det var covid da, og liksom tenkte jeg bare, drit i det liksom, du må tørre å ta de mulighetene du får da. Det er sykt, du har liksom 3 kamper i Birmingham på veldig lavt nivå egentlig, laveste proffnivå kanskje du kan få, sånn Battle Arena, nesten i gymsal liksom, og så kommer du til ONE FC, var det det? Ja, ONE FC, ja. Som er kanskje verdens, for å si det til, eller for å fortelle lytterne da, det må jo være verdens kanskje nest største, eller kanskje til og med største også, MMA-organisasjon. Ja, det er i hvert fall kanskje der oppe. Kanskje større enn UFC, altså med tanke på seertall, mennesker som ser. Så er det nok større. Ja, men jeg tenker på av og kjent i Norge, så er det vel nummer 2, vil jeg tro. Ja, altså UFC vil jo være naturlig nok fordi vi har hatt flere norske utøvere der, ikke sant? Ja, og så er jo det folk gjerne ser på, men sånn som ONE har jo veldig mange store UFC-navn da, sånn som Mighty Mouse og sånn er jo ONE, og veldig mange store som går over da. Så det er sjukt at du kom over ditt da. Ja, det er jo det jeg snakker om, bratt læringskurve liksom, det er bare, men Korea liksom? Ja, det var bare go for it, det er liksom sånn der, det er på en måte det her jeg jobbet for da, og igjen, ikke noe plan B, ikke sant, det er bare legger alltid alle egga i den kurven der hvor du er da, sånn liksom sånn der. Ja, rett og slett altså. Og tørre å gutse i det liksom, for det er kanskje privilegiet med å bo i Norge da, at det får aldri gått så til helvete, hvis du skjønner. Nei, ikke det helt tatt. Men jeg tenker på sånn som når en da person som med relativt lite MMA-erfaring sånn som deg får en sånn sjanse, hvordan er det tok
gikk i stedet, eller hvordan skjedde den opportunityen der liksom? Nei, bare mail, liksom sånn... Plutselig så bare får du en mail fra OneFC liksom. Tikka inn i inboxen og bare sånn, ja, faen eller liksom, er det sant? Og så skjønner du jo fort at det er det da, plutselig er liksom noen Zoom calls og litt sånn, ikke sant? Og skjønner at det, okay, dette her var ikke tull liksom. Nei. Så får en mulighet da. Covid var jo litt sånn utfordrende her hjemme, ikke noe særlig trening eller, nei. Eller noe, så, men bare hoppa i det da, rett og slett, ikke sant? Mm. Så ble det jo noe ballespark senere. Ja, fy faen, hvor mange, har du telt dem? Nei, jeg aner ikke. Det må jo være 40 stykker. Ja, men ganske bra historie for podcasten sikkert da, men ikke sant? Det ble jo x antall spark, og den siste der hvor jeg ligger nede og bare får en ordentlig en mellom beina, da var jeg ferdig etterpå. Ja. Og da var det sånn der, jeg har aldri hatt så vondt før i hele mitt liv, tror jeg liksom. Det var sånn der, jeg hadde rykninger i øyebryna liksom, for jeg hadde så vondt etter det sparket. Og så husker jeg bare at jeg får hjelp ut, den vipper meg over en rullestol og triller meg inn på bakrommet, og så begynner de å kle av meg, jeg har så vondt, så jeg kjenner at jeg orker ikke å bry meg engang. Og så, jeg husker jeg ligger der, så bare drar han av meg suspen, og så drar han av meg bokseren, og så bare ser jeg de to gutta som står inn på rommet der, så bare ser på hverandre, så bare, ambulance, now! Å fy faen, tenkte jeg, nå er det kjørt, altså, nå er det Det er det sykeste, men dere som ser på nå, hører på nå og ser på, dere må bare google det. Hvis dere googler Thomas Narmo, mellomrom, OneFC og Alane, hvordan staver vi Alane igjen da? Rett frem til den, ikke A-L-A-I-N eller noe sånt? Ja, da ser dere vel i hvert fall 40 av de mest brutale ballesparkene du har sett her i livet ditt. Og inn i ambulansen der, og bare høre bare sirenen, og bare kjenner jeg har så vondt, liksom, jeg vet ikke hva jeg skal gjøre av meg. Og så, bare plutselig så husker jeg at alt ble greit. Da var jeg bare sånn, ja, ok, da begynner det å bli litt mer behagelig her, så hadde jeg tydeligvis fått på noe bra smertestillende og sånn. Ikke noe morfin, da. Og bare ligger her egentlig, og bare, sånn, og så husker jeg liksom ligger inne på sykehuset der, inne på rommet, og det kommer så jævlig mange sykepleiere inn, og så er det liksom så mange forskjellige damer da, som kommer inn i rommet der, og alle sjekker, og litt ultralyd her og der, sikkert aldri sett en hvit mann. Ultralyd på kølla, liksom. Ja, sikkert aldri sett en naken hvit mann før, ikke sant? Nei. Det ble jo sånn severdighet inne på avdelingen der. Det tror jeg på. Ja, skjønner egentlig ikke en dritt av hva han legen prater om. Får meg en sånn CD-disk og bare, er veldig viktig at du gir den her til fastlegen din. Og liksom, okay. Det var liksom det jeg skjønte, sånn, fikk ut av det. Fikk en pose med noen piller oppi, måtte ta og... Hva er det som, altså sånn rent fysiologisk, du brakk ikke kølla liksom? Nei, jeg sprakk jo ganske mange blodkar da, så jeg hadde bra farge på utstyret liksom. Så var blueballed? Veldig. Blueballed fikk en ny betydning for min del da. Men det sykeste alt er at jeg fikk jo brokk i pungen. Ja, på grunn av sparka. Ja. Hva er det brokk egentlig er da? Altså, nå har jeg 2,5 stein da. Ja, altså du har fått deg en ekstra bonusstein. Ja, altså. Ja. Er det bare, liksom en kul? Ja, en kul i pungen rett og slett. Ja, så kalkdanser og dritt, et eller annet sånt da. Jeg er ikke lege oss, men i hvert fall er liksom, så det er liksom, det er prisen jeg betalte for det der da. Så du fikk en ballebrokk på kjøpet liksom? Mm. Jeg håper den var jævlig bra betalt. Ja, det var greit. Ja. Snakker vi liksom, vi snakker over 100K da. Ja. Ja, det skulle bare mangle da, og mange tenker sånn at 100 000 eller 2 eller 3, vi skal ikke gå inn på beløpet her, det driter vi, men mange tenker at det er mye penger for kort tid, men så må du også tenke på at MMA-utøvere, de trener jo hele året rundt og har kanskje en eller to kamper i året. Vanlig gjennomsnittslønn i Norge er i hvert fall 500 000 i året eller noe sånt nå, kanskje mer også, det vet jeg ikke. Da tenker jeg sånn, hvis man da får et par hundre tusen for en kamp, og så går man kanskje den kampen i året da, da er det fryktelig mye dårligere betalt enn å jobbe på Kiwi. Ja. Så når folk bedriver og sier, å fy faen, det var mye penger liksom, da tror jeg det egentlig burde tenke deg om to ganger da. Ja, så må du liksom se det litt i perspektiv også da, for at det er ikke bare akkurat de ukene du trener eller liksom, men det er jo 24 timer i døgnet, ikke sant? Du må være på hele tiden da, eller i hvert fall de fleste mennesker er liksom. Du må være på. Altså, du er aldri avskrudd på en måte. Da. Du er liksom utøver 24 timer i døgnet. Ja, og så har du jo brukt mange år på å bygge deg opp det arsenalet av teknikker du har. Da.
Ja, jeg hadde jo ikke det, men nei. De fleste normalt sett så hadde Ja, for du var jo så jævlig fersk da. Men rekorden til han der alene, det må jo ha vært, han må jo ha hatt 40 proffkamper eller noe sånt. Ja, han har vel, hadde vel nærmere i hvert fall i kickboxing, så tror jeg han hadde over 100 kamper. Ja, det er profesjonelle kickboxing-kamper. Vi snakker en av de største kickboxing-utøverne i verden i hans vektklasse, som ser rett og slett, han ser så bad motherfucker ut. Han er kjempesvær bodybuilder. Han mangler bare tattisen egentlig. Ja, han hadde sett litt farligere ut hvis han hadde vært. Det han lett, men han ser jo farlig nok ut da. De fleste hadde gitt fra seg lommeboka, så han møtte han på en bakgate. Liksom. Men faktisk en jævla hyggelig type. Sånn, ja, etterpå, ja. Ja, før også pratet man før egentlig veldig sånn hyggelig. Han prøvde jo ikke å leke kjekkass eller noe. Nei, det var liksom sånn der, du merket at han var der, for, altså han var idrettsutøver da, han digget sporten liksom. Han var ikke sånn der, det er gøy å fighte liksom, men jeg er ikke... Mange som havner inne i det fighting-greiene er jo kriminelle, ikke sant? Det er ikke noe hemmelighet det. Det appellerer til veldig mange som er på feil ene av loven, da. Selvfølgelig, og spesielt i gamle dager, da var det helt krise. Ja, men du merker at han var der for sporten, han var ikke der liksom, fordi at det var det andre som gjorde at det appellerte til, når han bygde sporten, liksom. Jeg og det merket du når du pratet med nå. Så bra opplevelse, men etter det gikk det egentlig bare nedover oss. Det begynte med masse skader, og jeg burde egentlig gitt meg ut på det tidspunktet der. Ødela kne. Jeg skulle egentlig gått mot, han der Buchecha. Markus Almeida, verdens beste grappler. Ja, stort navn, ja. Stemmer det? Han er vel... Iwan, eller? Ja, han er jo altså det ypperste av det ypperste i grappling. Fy faen, da hadde du fått kjørt. Ingen som har flere verdensmeste titler enn han. Ja. Han spørte, ja, er du klar igjen, liksom? Tar du den her? Ja, selvfølgelig tar jeg den der, liksom. Det er han som har alt å tape, tenkte jeg, ikke sant? Ja, fy til helvete. Samtidig så visste jeg at hvis han får tak i beinet mitt eller noe sånt, så... Ja, da har du ikke bein. Nei, han tar med seg hjem, liksom. Ja, først pungen, så beinet. Ja, hvilket lem skal vi offre der, liksom? Men da trente jo så jævlig mye på det der, og ikke... Jeg havnet på bakken, ikke sant? Så det endte med at jeg ødela kneet og alt mulig. Og i treninga di. Ja. Og etter der så har det bare gått nedover med MMA-en, for kroppen bare orker ikke den påkjenninga, liksom. Nei. Jeg kjenner ikke. Aldri klart å hente meg ordentlig inn igjen fra det. Så da har det liksom vært sånn... Konklusjonen for min del nå har vært at jeg må gi meg. Fordi kroppen klarer det ikke, liksom. Jeg blir 30 år, men kroppen min har ikke sjans. Nei. Tenk deg meg som er 44 snart. Ja, jeg har skader overalt. Det er sånn, jeg kan nesten ikke gå på et skogstur uten at alt gjør vondt, liksom. Så det er prisen å betale. Men jeg tenker på, for dere som er større gutter også, jo større vektklasse du er i, jo større skadeomfang, da. Et slag fra sånn som han alene, liksom. Eller et ballespark. Det er et annet enn et ballespark fra en på 60, liksom. Du skjønner. Det er mer kraftig bevegelse. Det er litt trøkk i det. Du blir liksom en ekstra ballestein ut av det, liksom. Så da falt vi inn på boksinga, da, ikke sant? Ja, stemmer. Ja. Sånn ble det jo, men det har jo skjedd mye i mellomtida, da. Men du klarer liksom ikke å legge det helt på hylla, kampsport, alt, liksom? Konkurranse klarer ikke å legge fra meg. Nei. Det er det som er greia mi. Men så som, la oss si at karrieren din nå varer i 5 år til, da, og så la oss si at du tenker, fuck, jeg må legge dette på hylla, albumene mine begynner å bli dårlige og sånt. Ja, jeg har rivet av begge bicepsene. Ja, jeg også har rivet av én, men du har rivet av begge. Ja, ikke sant? Ja, for det husker jeg. Jeg husker jeg så et bilde av deg en gang i rullestol, og jeg vet ikke hva som hadde skjedd da. Og så husker jeg kommenterte sånn, ja, liksom knekt kølla, rivet av bicepsene, ødelagt ryggen. Og så husker jeg du var i et eller annet sånn der, legaliser MMA, jeg tror det var det som var overskriften der du satt i rullestol. Da tenkte jeg bare, kanskje litt feil dude å putte inn som reklame. Her var greia da, det var med akkurat den der du refererer til der. Det er ganske sjukt, fordi... Ja. Det var faktisk en boksematch. Ok. Da, det som skjedde der, det var jo liksom bare, da kom regnskapet da, for det meste. Det var en boksematch, der røyk jeg korsbånd, leddbånd, menisk og biceps i samme match. Ja, det er såpass, ja. Da, den er heavy. Vant matchen. Ja, en gang til, korsbånd, leddbånd og menisk og biceps. Alt i knærne og en biceps. Ja. Det er bare én biceps, da. Ja. Ja. Jeg vant matchen. Ja, det er sjukt. Det var det første boksekampen? Nei, det var ikke. Det var andre eller tredje boksematchen. Ja,
Men hvor ille er det den bicepsen? Snakker vi totalt full av beinene? Ja. Mm. Så du har begge av beinene? Ja, nei, den hekter den på igjen da, for da hadde jeg tatt kne uansett, så da måtte jeg liksom uansett være ute lenge, så da bare sydde den på plass bicepsen igjen, men på høyre så er jeg ikke giddig å sydde den på, for det er jo borte et års tid, ikke sant? Men er det på høyre av de da, er den 100% avrivet, eller bare det delvis? Det ene feste er 100% av. Ja, ok. Ja, for hos meg så sier legen min at jeg har dratt av cirka halvparten, men biceps har jo flere hoder, så jeg ikke helt sikker på hvordan det fungerer, men så også på min så ser du at den har blitt veldig kort, du ser jo at den starter jo midt oppe på armen her, mens den andre er jo mye lenger ned på leddet, sånn at det er sikkert litt sånn, du har vel en misfostrein du også da? Ja, veldig. Ja, det er så jævlig skikkelig. Kulen min er enda høyere opp enn din. Ok, ja, da har du skikkelig dratt den opp da. Det er prisen da. Sånn er det bare, hvis det er ikke sånn. Kampsport, i hvert fall profesjonell kampsport, er ikke for pingler. Altså, fullkontaktskampsport, det er ikke for pingler. Nei. Vi kommer til å ha kropper som er helt ødelagte innen vi er 60. Ja, altså, jeg blir 30 år. Jeg er 100% sikker på at jeg kommer til å få artrose. Liksom, det kommer til å se som Jan Teigen når jeg er 40, ikke sant? Det er helt... Akkurat nå så ser jo ikke han så bra ut. I hvert fall ikke nå. Jeg håper ikke det ser som han nå. Han pika med leddgikta si, liksom. Ja, jeg er bare kødda. Nei, jeg skjønner hva du sier, og jeg er helt sikker på at du har rett, dessverre. Jeg har ikke artrose, da, men det føles som jeg har artrose. Ja. Jeg går jo på fysioterapi nå på grunn av dårlige skuldre. Jeg klarer ikke å legge trening på hylla i det hele tatt, så det er sånn, hadde jeg gjort, når jeg ga meg med MMA, så var jeg rundt 36-37 år, gikk min siste proffkamp da, hadde en god liten winning streak på slutten der, så jeg la det på hylla for å ha mer tid med barna, men så klarte jeg ikke å slutte å trene MMA, så jeg bare fortsatte, når jeg i hvert fall trente i 6-7 år etter at min siste proffkamp var, og det er da skadene har kommet. Jeg hadde egentlig ikke skader i det hele tatt når jeg konkurrerte. Da var jeg i monsterform og bare smashet folk på slutten. Men det var liksom når jeg på gymmen, når jeg begynte å spare mot, altså jeg startet mitt eget MMA-parti som jeg har i Sandefjord, og så sparret jeg liksom med nybegynnere der på 60, 70, 80 kilo, kids på 16, 17 år og sånn, da begynte jeg å ryke biceps. Ja. Jeg rykte dem ikke når jeg gikk mot de dyra i England og sånn, men når jeg går mot sånne tenåringer og sånn, og så er det jeg som kanskje slår et dårlig slag, hvor teknikken ikke er 100% og vinkelen blir feil, så bare går bicepsfestet. Jeg vet ikke hvordan det er bicepsfestet ditt. Gikk jeg? Ja, det første gikk jo på slag da, i boksematch, og det andre gikk på grappling. Jeg satt fast armen inne i gien på han ene, tror jeg. Så den satt fast inne i jakka hans da, ikke sant? Og så skulle han prøve å snurre ut, og da bare fikk jeg en sånn overekstensjon i hele albuleddet, så det bare boom, og så skjønte du at det var noe gærent. Ja, det gikk ikke bra, nei. Nei, du bare, du hørte liksom at det kneppa, og så, faen. Den følelsen når det ryker, det er weird, ikke sant? Ja, den er jævlig weird, det er ikke noe vondt. Nei, det er bare... Overraskende nok, det er bare jævlig rart. Strål, akkurat, jeg følte som jeg fikk. Det brenner liksom, sånn... De sier da at jo mer du ryker av et feste, jo mindre vondt gjør det. Så hvis du ryker den delvis, så er det mye vondere enn å ryke den helt av. Ja. For du føler nesten ikke smerter når du drar den helt av. Nei, det var det jeg merket i hvert fall når jeg tok kne og bicepsen samtidig. Da. Ja. Det var sånn der, fordi beinet mitt det var helt låst, ikke sant? I en rett posisjon. Jeg kunne ikke bøye beinet engang. Det var helt låst. Fy faen. Men det var ikke noe vondt. Det var den der... Jeg klarte ikke å gå, ingenting, jeg er bare helt ubrukelig liksom, og så bare vippe meg inn på sykehuset der. Det var så jævlig sykt, Men det var ikke noe vondt. Ja, men fy faen, og vondt det er å syre sammen igjen etterpå den smerten du har, det er vondt det. Ja, gjør du det våken tilstand? Nei. Nei, jeg begynte å lure, men bicepsa, er det narkose? Ja, den jeg refererte kneet var ikke så, det var helt ok. Ja. Men jeg sydde på den bicepsen igjen, fy helvete, det var vondt ass. Ja, for jeg har en kompis, han Emil Mek, han har jo gjort det samme, han måtte jo sy på oss inn og alt sammen, så shout out til Emil også, legende han også. Ja, det synes jeg var jævlig ubehagelig, altså, sy på, i hvert fall sydde jeg på begge, ikke sant, begge festene. Ja, for de borrer i beina, gjør det ikke det? Det synes jeg var helt jævlig, altså. Det var sånn der, det er nesten som jeg har tatt det ballesparken, hvis du skjønner. Ja, fy faen, hvor lenge er det du hadde vondt med de bicepsa? Nei, altså det gir seg jo etter... 2 ukers tid, sånn roughly. Så du har de arra på bicepsene da? Ja. Regner jeg med. For det vet jeg Emil. På den jeg har sydd, den andre er jo ikke noe arra på. Nei, for den har du bare latt være, ja. Ja, og så er den dekket av tattiser også, det er ikke så farlig liksom. Ja. Men
Min også har jeg bare latt være da. Det var anbefalt ikke å operere, for når han er delvis, så sa de at da må den ryke helt for at vi gjør det i det hele tatt. Så jeg har bare latt den være. Jeg fikk beskjed om at jeg kunne vente 2 år da, med å syne på igjen. Åja, det er mulig, ja. Ja, så da var jeg sånn, ja, hvis vi tar liksom, vi kan se igjen over den 2-årsperioden hvordan det går med, med idretten. Og, ja, ikke sant? Sånn, tenkte jeg, passer det, ikke, så er det sånn, det er ikke så nøye altså. Hvordan er styrken på de to? Ja, det er forskjell. Ja, veldig liksom. Særlig liksom på sånn rotasjonsbevegelse. Hvis jeg skal skru en, liksom hvis jeg sitter med en mutter eller noen som skal skru da. Ja. Faen, jeg får bli utslitt av det i starten, ikke sant? Det var helt krise. Ja, for det er jo rotasjon, det er jo rein biceps. Ja, så alt av rotasjonsbevegelser er helt jævlig. Ja, sykt. Så det er liksom å stå på gymmen med en kiloshantel og stå og liksom begynte der liksom. Mhm. Og det var tungt nok. Stoppet liksom på sånn 6-7 første gangen med 1 kilo. Jeg bare, ok, det her er, det er ordentlig ødelagt liksom. Men du curler med bicepsene nå og sånn, eller med litt tyngre vekter og sånn? Ja, og så nå øker det gradvis hele tiden. Ja, men kjører du lik vekt på begge to og sånt? Eller har du gjort det forskjellig? Eller hvordan har du trent? Testet begge deler. Ja. Så har jeg på en måte kjørt til det siden stopp på den som er ødelagt, og så har jeg bare fortsatt med en andre til det ikke går mer, og litt sånn der. Litt forskjellige varianter, da, egentlig. Ganske fornuftig det, sånn sett, da. Så, men du blir jo jævlig redd for å pushe deg, ikke sant? For at du når du har rikere sånn, så sitter det litt sånn der i bakgrunnen for deg. Men, ja. Tenk deg når du blir voksen, sånn som, jeg røyker jo ingenting. Det kan gå til at jeg har hatt noen små rupturer i bicepsene, som ikke tenåring, men i 20-årene. Men ingen alvorlig skader i det hele tatt. Mens du i 20-årene har gjort alle de tingene jeg har gjort i 40-årene. Og da begynner jeg å lure sånn, tenk på deg når du er i 40-årene. Du kommer jo til å ryke alt. Jeg kommer ikke til å trene antagelig, så da kommer jeg til å bli han der duden med rumpesprekken. Han som snakket om i sted. Jeg har ikke noe valg til slutt, ikke sant? Men nei, det har vært en jævla morsom reise også. Det er det jeg tenker på, liksom sånn der. Det jeg kan ta meg fra det da, sånn uansett, liksom, det er den der tørre å følge drømmen din, liksom, for det er det jeg har gjort. Så bare våg å ta sjansen, fordi du får, altså, hva er sannsynligheten for at du får muligheten igjen da? Nei, og så er det bedre å angre for noe du har gjort, enn å angre for noe du ikke har gjort. Ja, ja. Og når det gjelder sånne ting, så gir jo det her en sånn legendarisk type fortelling til barnebarn. Og du har jo en legacy som du har etterlatt deg i din familie, som veldig få andre har gjort da. På alle mulige områder, liksom. Du er ikke han kjedelige naboen med, altså du blir kanskje han med den rumpesprekken, men han har i hvert fall en jævla fet historie to go with the rumpesprekk, da. Ja, ja, sant det. Så, men nei, jeg har jo liksom på reisa også lært mye andre ting også, da, ikke sant, som du kan ta med deg og bruke, liksom sånn der, det er ikke, det ble jo mye sånn, kall det enkel markedsføringsjobb og sånn da, ikke sant? Sånn underveis nå i karriere, og det er jo det fortsatt. Men det er ikke, ja, det var i fjor da, ble jeg jo tilbytt en lederjobb innenfor marked. Ja, så og har liksom holdt på med det litt på siden da. Ja, så du er ferdig med prosjektet nå liksom. Ja. Men det er jo folk som har fått med seg at ting funker da. Sykt. Velger å se på meg selv som en relativt oppegående person. Ja, det er alltid sånn nysgjerrig og prøver å plukke med meg mest mulig lærdom av ting jeg gjør og sånne ting. Så jeg har fått andre muligheter da, til sånne ting. Så det er jo kult og noe man kan ta med seg videre. Ja, for en ting jeg glemte å sikkert spørre deg om i sted, er liksom, du har vært fulltidsutøver på alle disse sportene, eller har du hatt arbeid ved siden av? Kampsporten har jeg måttet kombinere til tider. Ja. Med jobb, men ikke noe fulltidsjobb ved siden av, så jeg har hatt perioder hvor jeg ikke har jobbet i det hele tatt også. Ja, ikke sant? Hva er det du har jobbet innenfor da, bare så folk kan tegne seg et sånt bilde av hvem du er, liksom? Jeg begynte som dørvakt. Ja, ikke sant? Det kan jeg forstå. Men det var før jeg begynte med kampsporten, egentlig. Ja. Og så begynte jeg å jobbe på videregående, sånn miljøarbeider, og liksom komme i kontakt med litt yngre mennesker, og prøve å veilede dem litt i livet da. Og det er egentlig noe jeg digger, så jeg tror liksom, når alt kommer til alt, så er det liksom kanskje noe sånn jeg ender opp med å gjøre, i en eller annen form da. Ja, jeg skjønner. For da føler jeg at jeg kanskje har litt å bidra med, fordi for min del, altså kunne det jo gått helt i helvete når hockeyen var ferdig liksom. Selvfølgelig, ja.
Det er mange valg du står overfor når du står der som 20-åring og ikke har noen ting da. Ikke liksom noe tanke om utdannelse, ikke noe mål eller ambisjoner om noe. Det er fort gjort å ramle ut på da. Selvfølgelig, men jeg synes det er tøft av deg på en måte gå jævlig all in i alt det du har gjort og ikke hatt noe å falle tilbake på i det hele tatt egentlig da. Du har bare sett fram du, egentlig. Ja. Og ikke sett tilbake noen gang. Ja, det er, og sånn er jeg som person. Ja. Sånn kommer jeg alltid til å være liksom. Legger sjela meg inn i det jeg gjør. Ja, ja det har jeg merket. Og selv om det liksom har oppstått situasjoner eller hendelser da, som gjør at ting ikke funker, så er det lærdom jeg har kunnet ta meg videre til den neste tingen, ikke sant? Så tror jeg liksom at resultatet til slutt blir jævla bra. Ja, lett. Det har du jo vist i boksing, for eksempel. Så, ja. Det, man kan kanskje si det sånn, og så får vi se hvordan det ender opp da, men få et par sånne gode pengekamper, det hadde jo liksom vært den ultimate belønningen da, hvis du skjønner, ikke sant? For offre av pungen og offre av knæra, og liksom, der, at det liksom, det regner ordentlig til slutt da. Ja, ja. Og så kan man heller finne på andre ting å gjøre etter det, men ha alltid mange baller i lufta, mange prosjekter, se på muligheter til å gjøre ting, og jeg tror det har blitt flinkere til med året, da, når jeg har skjønt at liksom, Thomas, når du har lagt alle egga i en kurv så mange ganger, og du må alltid finne på noe nytt, skal vi kanskje prøve å spre oddsen litt, ikke sant? Ja, ikke sant. Sånn, det er som man sier, du blir ikke millionær av en jobb, ikke sant? Nei, det gjør liksom, ikke det. Du må ha flere ting på gang, da. Og det er veldig lurt. Det er vel egentlig det. Liksom, den, jeg har kanskje måtte lære på en litt hardere måte enn andre. Da. Det kan man si, ja. Men liksom begynte å forstå at hvis jeg sprer oddsen litt, så kommer avkastningen på et tidspunkt. Ja, ja. Men du er jo på pappa-permisjon og sånt nå, er det ikke det? Ja, unge nummer to. Unge nummer to, ja. Men jeg tenker på da, med alle de ballesparka, er det noen av de som har blitt produsert etter de sparka? Ja, det er, nummer to er produsert etter. Ja, ikke sant? Så det er ikke, krutt i sekken. Ja, enda. Det er ikke bare blanks. Ja, det var det jeg tenkte på det i sted når vi pratet om de ballesparka. Og dere må bare rett og slett inn og YouTube det der. Det er jo mange hundre tusen, om ikke mange millioner, som har sett de ballesparka. Jeg er ganske sikker på at det har bikket millionen på den. Det er ganske sjukt. Det var vel VG og Dagblad, var det greit? Jo, alle var på den. Det er heavy shit. Ja, den var vond, altså. Ja, men nei da, det kommer unger etterpå. Ja. Så det er et godt tegn. Det var liksom bare rett inn og dra en ladning og sjekke at alt var. Ja, det var, ja. Jeg gjorde det. Ja. Det var grønt lys. Men du tok ikke noen sånn legespermtest etterpå, liksom? Jo, ja, du måtte det, ja. Ja, for å sjekke kvaliteten, at det var som det skulle. Liksom. Ja, sjekke at det svømte godt. Og ja, det er sykt egentlig at man hadde blitt sparket. Kanskje i og med at jeg fikk den brokken, det ble bedre plass. Ja, det er jævla sprøtt da, men kan du ikke operere ut den brokken? Nei, kan jeg helt sikkert, men jeg minner det. Ja, det er jo akkurat som blomkåløyre, så har du blomkålballer liksom. Det er ikke mange kampsportetøvere som har det. Nei, det er voksent. Det er liksom ultimate, er det ikke det? Det er next level liksom. Det er blomkålpung eller blomkålballer klinger bedre. Så til slutt så merker du ikke å bli sparket der. Nei, for du trenger ikke susp en gang, for ballet er så pansret inn av for eksempel bruskdannelser. Det ligner rett og slett på noen blomkål, da. Det er så hvitt kølla stikker ut av suppa, liksom. Hvordan er det vi klarte å havne inn på det her? Det er jævla funny, da. Fy faen. Neida, men en sånn kamp som det der, er jo, det skulle bare mangle at du fikk bra betalt for det der. Da. Men dekka de masse legeutgifter og sånt etterpå? Jeg har ikke fått noen regning hvis det er... Neida. Ikke det hele tatt, men det som er så sykt, liksom, bare sånn for å beskrive det der apparatet de har da. Mm. Det her var jo covid, og de var kanskje enda strengere i hvert fall, jeg var i Singapore da, og det er jo der liksom de har base der. Ja, det stemmer det. Stemmer. Singapore er jo dritstrengt i utgangspunktet, det er liksom sånn der, det er dødsstraff for, altså tar du med deg 5 gram med weed da, så er det dødsstraff liksom. Stemmer. Det er jo det nivået der det er på. Ja. Så kan du tenke deg hvordan det var med covid liksom. Å fy faen. Det var testing hver dag og
blodprøve til og med. Og, ja, for å sjekke covid-en? Ja, ja. Dæven. Jeg tror jeg tok 3 eller 4 blodprøver på covid, mens jeg var der. Jeg var der i 10 dager. Fy faen. Altså. Ja, jeg var så øm i armen, vet du. Det var jo helt... Ja, jeg er jo livredd for blodprøver, altså. Ja, jeg synes ikke det er noe fett selv, det. Så, men... det var noe annet, men i hvert fall, de hadde eget hotell. Ja, ikke sant? Nå snakker vi et helt hotell. Som de hadde? Ja, og det het One et eller annet hotell også, så jeg tror de eide hotellet, hvis du skjønner. Det er så sjukt, det. Og det var liksom lab, det var rigget opp til lab i kjelleren der, til alt det covid-greiene, inni parkeringsgarasjen, liksom. Så hadde de bare rigget opp en sånn lab, og der hadde de sånn der... det var en brakke inne der, og der hadde de med alle testgreiene, og ja, det var helt sjukt, liksom, og produksjonen der også er jo sinnssyk, ikke sant? Ja, det har jeg sett, ja. Jeg lurer på om han eieren er en eier i Under Armour og JBL, så det er liksom sånn der... Ja, stemmer det. Jeg vet at en av de er han Rich Franklin, som var i UFC i gamle dager. Han så det, gutta, masse... gutta har penger. Det er ikke... De har ikke fått noe mindre av det der, tror jeg, for at det er, som du nevner, at det er, vi snakker millioner av seere på hvert pay-per-view, og det har jo selvfølgelig UFC også, men disse her, da, jeg tror det er flere seere enn UFC på grunn av det er rett og slett flere mennesker i den delen av verden. Jeg mener at vi fikk tilsendt en sånn greie, for at de liksom sendte ut da, sånn... til alle som har gått kamper og sånn en liten sånn greie på slutten av året eller på begynnelsen av året etter eller jeg husker ikke helt hvordan det var, men hvor de liksom hadde samlet opp i tall da, alle sånn liksom hvor mange er det som har sett på gjennom året og liksom alt mulig sånn. Da, jeg husker ikke om det var 1,9 eller 2,1 milliarder views, liksom sånn. Fy, det er så sinnssyke tall at det går ikke an å forestille seg engang. Da kan du tenke om alle de har puttet inn 1 dollar hver, ikke sant, for å se dette altså liksom per gang da. Det er så mye penger det. Det er liksom sånn der, og det koster jo ikke en dollar, ikke sant? Det koster jo kanskje 10-12 da. Ja, det er ganske sjukt å tenke og, på. Og så har du da sponsorer og alle avtaler på toppen som har interesse av å få disse menneskene til å se, som er villige til å betale penger for at mennesker skal se dems greie da. Så det, altså det er... Det er milliarder i omløp, helt ikke sant? Helt insane, egentlig. Ja. Så, det er da man skjønner, det var først da jeg forstod hvor stort Asia er, da. Ja. Når du ja, får det liksom, i regnet tall sånn, liksom, hvor mange mennesker som bor der, for du klarer liksom ikke å bo i den der lille fjellrøysa her oppe med 5 millioner, eller hva det er for noe, liksom. Det er ikke en landsby der borte engang. Nei, altså, sånn som Kina har ikke det 1 milliard mennesker, 1,1. Ja, det er et eller annet sånt. Ja, og det er jo liksom mange prosent av verdens befolkning. Mm. Altså, det, 1 milliard er jo 1000 millioner, liksom. Mm. Og Norge, hvor mange har vi? 5 millioner? Ja. Det er ikke en landsby der borte en gang. Nei, liksom. Det er sånn, hadde vi blitt utslettet fra kartet, så er det sånn, ja, men hva er det liksom? Ja. Jeg lurer på om India også har 1 milliard. Ja, og sånn som Japan har ikke like mange som det Kina har, for eksempel. Da, men også Singapore også, er sikkert millioner og millioner og millioner av mennesker, og koreanerne er mange. Vi hadde jo slitet med en ordentlig verdenskrig mot den delen her av verden. Ja, helt ærlig, liksom. Ja, det er ikke sjans. Altså, det er liksom, kvalitet, kvantitet. Altså, når det blir sånne tall, så er det liksom, det er meningsløst uansett. Ja, ja, du har ikke sjans. Om ikke annet, så blir du avla ut, liksom. Ja, og det blir vi jo til slutt. I hvert fall med oss. Altså, vi, ikke for å bare høres ut som en dust nå, liksom, men sånn, vi som får 1,8 barn gjennomsnittlig per snute, det er jo bare et regnestykke før vi er, altså du må ha 2,1 for å på en måte beholde folketallet til... en nasjon da, eller til en etnisitet, så må du ha 2,1 barn per menneske, eller så vil du gå i minus med årenes løp da. Og så som vi har i Europa nå, så vil vi gå i minus. Og så da er det bare snakk om tid før vi er borte fra planeten som etnisitet. Og om det er bra eller dårlig, det er jo ikke opp til oss å bestemme. Selvfølgelig synes jo vi det er dumt, for vi er jo av den mennesketypen som forsvinner. Men det bare sier jo litt da.
at om en milliard år fra nå, så tror jeg mennesker er veldig forskjellige. Kanskje det bare finnes en type utseende av mennesker etter at vi har på en måte blitt blandet mer på grunn av fly er tilgjengelig, teknologi gjør at vi kan snakke med hverandre på alle verdensdeler. Jeg tror ikke vi vil ha farger engang, eller forskjellige farger på mennesker engang om 1000 år, ja. Altså. Men da er vi kanskje tilbake der vi startet, da har vi ikke tilbake til start på en måte. Ja, vi har det. Det er veldig bra det du sier der. Starten er slutten, og slutten er starten. Ja, men det er liksom det er interessant. Jeg hører på masse forskjellige typer podcaster og alt mulig sånn, ikke sant? Og når du hører liksom historier for liksom 5000 år siden, liksom, det er jævlig mye likhetstrekk med ting i dag, altså. Det er helt skremmende, liksom, hvordan liksom, du kan liksom dra paralleller da, med ting som liksom skjer i dag, på en måte sånn, særlig i forhold til krig og hvem som regjerer hvor, og liksom, og hvordan man styrer en nasjon, og liksom, det er akkurat der har vi jo ikke, det har ikke gått fram noen ting, liksom. Det er det samme. Nei, det er faktisk samme, det er veldig mye likt, og jeg tror det, jeg bare tenker på sånn, når man tenker på verden nå, og så tenker du verden for 100 år siden, så ser du landegrenser har forandret seg helt enormt. Hvis du ser 300 år tilbake også, så var det jo kanskje ikke Norge engang akkurat da, vi var vel bare Danmark. Og sånn som Afrika har jo blitt tegnet på 1800-tallet av dronning Victoria, alle de rette strekene på Afrikakartet. Det var jo ikke landegrenser der, og bare tenk, hvis du spoler, la oss si 1000 år til frem i tid, nå er du begynt å bli litt kriger og sånt nå, og de siste 100 årene har det vært masse kriger da. Jeg tror verdensgrensene kommer til å være litt annerledes. Ja, men jeg tror egentlig ikke, altså, det er jo færre kriger nå enn hva det var før. Før så kriget alle med hverandre. Liksom. Selvfølgelig, men jeg tenker på som hvis du ser på verden i et veldig stort perspektiv, da, la oss si 1000 år, så har det vært mer kriger de siste 100 eller 200 årene enn hva det har vært de siste 1000 år. Ja, i hvert fall store kriger. Men da tenker jeg, det verste er at det har jo alltid vært krig, og selvfølgelig for 1000 år siden. Og det er jo mye mer behagelig å leve nå enn for 1000 år siden. Ja, men våpenene nå er jo drøyere enn våpenene da. Ja. Men igjen, du ble jo sånn som Velad Impala, han tredde jo fiseringen til folk opp og tre pinner, så du fikk den til slutt gjennom, ut gjennom munnen, liksom. Ja, det er greit å bare forsvinne med en kule da. Snart. Det er bedre å få seg en kule i panna. God gammel vaskule. Det er triveligere det da, når du tenker om alternativet, liksom. Ja, det er faktisk det, altså. Så jeg tror ikke det er så gærent, ja. Men det er klart at det er jo kjipt at det som skjer uansett, liksom. Ja. Og at man får se det så... Det føles så nært da, når man får se det, ikke sant? Når du liksom bare hører om det i en eller annen historie eller et eller annet, så det føles ikke så nært, men så nå får du liksom en live foto fra alt som skjer, og da begynner det å bli ganske... Ja, nå for sånn som Palestina-krigen får du jo nesten livestreamet, liksom. Ja. Og det er liksom fra begge sider hva som skjedde da, når Israel ble angripet, så du jo det veldig tett. Så da så du liksom lik og damer som hadde blitt voldtatt, som lå på bagasjeplan på biler og ble spyttet på folk. Og så ser du nå, så ser du masse barn som blir drept. Mm. Det er jo helt vilt, de konfliktene, hvordan vi får det inn nå i forhold til før da. Ja. Palestina-konflikten var jo liksom like aktuell når jeg var barn som han er nå. Men nå, da fikk vi det ikke klint opp i trynet sånn som vi gjør nå, da. Nei, det husker jeg det første som satt inntrykk på meg med sånn der, da. Det var de der drapene i Marokko med de der... De to norske hjemme. Jeg husker jeg så den videoen. Jeg har ikke sett den, altså. Fy faen, det var jævlig, altså. Ja, for jeg har sett folk bli kappet av huet på, men jeg har ikke sett den, og jeg er kanskje like greit at jeg ikke har den. Ja, jeg var ikke så gammel, ikke sant? Så jeg husker det satt skikkelig inntrykk på meg, og så er det liksom sånn der når du blir eldre da, og ser ting i... Setter det litt i perspektiv da, så skjønner du liksom hvor tilgjengelig informasjon er, på en måte. Og... Ja, det de gjorde da, var at det var to norske hikere, eller backpackere. Ja, en norsk og en dansk, eller et eller annet sånt. Ja, som gikk i skaven da, for det er jo ikke skav i Marokko og sånn sett, men de gikk vel opp i fjellene og sånt nå, for å hike med ryggsekker og telt og sånt nå, var det ikke et eller annet sånt da, så ble de kidnappet av noen marokkanere som hatet vestlige mennesker, og vi er jo vestlige selvfølgelig, og da kappet de huet av dem mens de filmet, var det Ja, voldtok dem og kappa hodet av dem og sånn, mens de filmet alt sammen. Faen, altså. Så sjukt. Så det er liksom, altså, ja. Når det skjer, uansett hvilket folkeslag du er, så fortjener du å dø på den mest brutale måten. Ja. Da er jeg så hardt for dødsstraff, da. Mm. Og da tenker jeg som bring back Velad Impala, sett dem på noen tre kjepper. Sånn, og... Personlig så tror jeg ikke at dødsstraff er en dum ting, da. For det gjør kanskje at folk tenker seg om to ganger.
selvfølgelig, og sånn når det gjelder for eksempel pedofil også, så burde det jo vært full kastrasjon og... Jeg tenker dødsstraff, det, så det jo kvitt problemet, trenger aldri forholde rett igjen. Jeg enig på det du sier der, egentlig, men da måtte det vært jævlig strengt organ for å passe på at den skyldige skyldig, da. Sånn som, du ser jo mange saker nå, sånn som for eksempel Baneheia-saken, da. Nå tror jeg Viggo skyldig, så jeg, det sikkert et dårlig eksempel, da. Men han har jo gjort noe annet der uansett, da. Som altså, han er liksom sånn der... Han er jo dømt for... Jeg tenker at når du havner i så ekstreme situasjoner, kanskje det eneste da, unntaket er den der Akebakke-saken med de unge. Ja, hva var det da? Det var jo tre unger som ble, liksom, fikk skylda for at en annen unge ble slått ihjel. Og, ja, stemmer. Ja. Men akkurat den er liksom sånn, det blir noe annet igjen. Mm. Men sånn ellers så tror jeg liksom sånn, hvis du kan kalle deg relativt voksen da, fra du er en viss alder, hvis du setter grensa på 15 år da. Ja. Så altså, da havner du, det er sjelden du havner opp i så ekstreme situasjoner uten at du... Har gjort noe. Ja, ikke sant? Men det er sånn, du kan jo bare dra en relasjon til andre ting, liksom. Altså, ja. Du begynte vel å tagge, eller liksom sånn der. Ja, du havner inn på et spor, da. Selvfølgelig. Og det er veldig mye annet du opplever. Ved å havne i sporet. Ikke sant? Så det er sånn der... Selv om du kanskje er uskyldig akkurat denne tingen, så er du antageligvis veldig mye annet dritt du har gjort for det, da. Hvis ikke Viggo Kristiansen, nå, selvfølgelig, ingen av oss er jurister, og ingen av oss er eksperter eller noe, men vi må jo kunne prate våre meninger, bare så ingen er krenka over at vi prater om det. Vi må jo si sånt i dagens samfunn. Men, det er for å skru av. ja, det er for å bare rett og slett skru av. Det er faktisk sant at du velger å høre på podden her selv. Men vi er jo ikke eksperter, men når det er sagt, Viggo er jo dømt for utuktig omgang / voldtekt. Jeg er ikke helt sikker på dommen, men han har jo av en liten unge i mener det var i Baneheia det også. Ja, i hvert fall rundt i området. Ja, og da, hvis du liksom skal vri om på liksom hele den greia, da, si han skulle få hva da, 100 millioner i erstatning. Det er drøyt. Ja, og det er drøyt, men tenk deg da, du fikk 100 millioner for å voldta en unge. Liksom. Ja, det er egentlig det du har gjort. Det er det han gjør da. Ja, og det kan selvfølgelig, politiet hadde jo aldri rettet søkelysen mot dem hvis de ikke hadde sånn type historikk fra før. Indisiene er såpass sterke her at jeg personlig tror at han hadde bare jævlig flaks at han ikke ble tatt for noe bevismateriale, at det kanskje var litt grann dårlig etterforskning av Kripos. Kanskje de var uheldige med mange omstendigheter og at det var i skog og at det var vanskelig å samle bevis. Who knows, liksom. Men jeg tror at hvis det hadde skjedd i dag, så hadde vi hatt 12 bevis på at det var han som hadde gjort det. Ja, det er litt andre metoder nå for å finne ting, ikke sant? Ja, men så er det også det at jeg skjønner jo at man ikke kan dømme noen uten bevis. Selvfølgelig skal man ikke det, selv om en... Vi kan ikke være helt Nordkorea. Vi kan ikke være det, men samtidig så er jo alle ganske sikre i Norge på at han har hatt noe med det her å gjøre. Ja. Så han har bare hatt flaks hvor det ikke landet et kjønnsår på bakken, sånn som han andre klarte å få til. Ja, det er sjelden du havner i så ekstreme situasjoner uten å ha... Altså det... Ja. Hva er liksom sannsynligheten for det da? Der det er røyk har det ofte vært brann. Mm. Og det er jo et ordtak som passer veldig godt i den situasjonen her da. Så, men faen, det er jævla liksom spennende tema, og det har jo vært så mange sånne saker hvor det har vært en dom, eller at vi har vært skråsikre på hvem som har gjort en ting. Mm. Og så har de i 20 år etterpå, så har det kommet opp igjen i rettsapparatet, og så har kanskje den skyldige blitt frikjent. Vi har jo sett det i hun der, Kristin, som ble drept i Sandefjord. Mm. Og jeg vet ikke om det var Stine Sofie og Kristin de het, eller hva, de der to. Ja, Stine Sofie er vel Baneheia? Ja, det var Baneheia, ja. Nei, det var Kristin, hun heter, hun som ble drept i Sandefjord. Jeg blander kortet litt, men det har vært flere saker da. Vi har jo Birgitte Tengs-saken, vi har den der Sandefjord-saken, og vi har Baneheia. Det er tre forskjellige sånne sedelighetssaker, hvor i ettertid da, så har det blitt stilt spørsmål til om den opprinnelige dommen var riktig. Mm. Og når det er så mye surr med det, jeg skal ikke legge skyld på hvem som er skyldig i at det har blitt surr, men det har blitt surr, og derfor så er det liksom vanskelig på en måte å liksom si at dødsstraff hadde vært smart, for hvis de har bomma tre ganger der, så kan de jo bomme nå, så er det en eller annen uskyldig dude som kanskje blir drept. Men hvis bevisene er gode nok, 100% sikre, så mener jeg at, herregud, go ahead. Ja, og så dødsstraff er en ting, så kanskje vi bare skulle innført sånne dueller igjen, da, for at da også passer folk på, altså folk er så lett krenkbare, eller liksom alt mulig sånn, da, men så er det, du er ikke så
tøff i trynet hvis du plutselig må stå i en revolverduell etterpå, liksom, fordi du fornærmer en dude eller en sverdduell. Eller. For sånne som oss da, la oss si at hvis vi måtte slåss mot noen, da, vi er jo litt bedre enn gjennomsnittet på å slåss, så hadde det vært ganske greit. Da kunne det vært drept en dude. Og så, jeg tenker sånn generelt, det er bare sånn der, for at du ser så jævlig mye dritt om dagen, liksom. Mm. Det er sånn der, fordi... Det er, ikke noe, det er nesten ikke noe konsekvenser for ting du gjør, ikke sant? Nei, ikke det. Men hadde det vært litt mer konsekvenser for ting du gjorde, så kanskje det hadde vært litt triveligere da. Jeg er helt enig. Så i hvert fall sånn jeg tenker. Nei, jeg er litt enig. Det, det er jo litt sånn der, har du laget bråk på byen og fått juling, så gjør du antageligvis ikke det igjen, liksom. Nei. I Norge så er det veldig få konsekvenser for å være kriminell, da. Så det er jo det som er litt av problematikken her i Norge akkurat nå, er at du, det skjer jo ingenting med deg når du gjør noe kødd, liksom. Det er liksom for mange verdt det, da. For det er liksom... Jeg ser på han Viggo, han har jo aldri hatt så mye penger og publisitet noen gang. Jeg vet ikke om jeg vil ha PR. All PR er ikke god PR når det gjelder han der, da. Nei, så, men boksekamp til helgen, hvordan er følelsen rundt den her da? Spent altså. Du er litt nervøs? Selvfølgelig altså. Ja. Eller jeg vet ikke om jeg er nervøs, for det er liksom sånn der, jeg vet jo hva jeg går til i den forstanden at jeg kommer til vondt. Det er liksom sånn der, du vet hvis, det blir hardt. Altså hvis du driver med kampsport, så er det liksom sånn der, hvis du tror at du ikke kommer til å få vondt, da ja, det er liksom sånn der, det, så det er jo liksom, det er bare innstilt på. Men jeg er mer spent på liksom, hvordan kommer jeg til å føle meg den dagen? Hvordan vil atmosfæren inne i arenaen være? Jeg er på bortebane, jeg skal gå mot en tysker liksom, i Tyskland. Jeg lurer på om han er fra Frankfurt også, vi skal gå i Frankfurt. Så du, du har flyttet inn egentlig for å tape. Ja, kanskje. Så, kanskje. Ja. Så det er liksom den der, hvordan kommer jeg til å føle meg, den der atmosfæren i rommet, kommer det til å på en måte knekke meg, eller kommer det til å gi meg en boost da? Liksom sånn der, det er mer de tingene der som går gjennom hodet mitt liksom, fordi jeg vet at vi skal slåss, hvis du skjønner. Altså, det er liksom, jeg vet at det går ikke sånn sett, men du vet jo ikke alt det andre, da, og det er det som er jævlig spennende, som liksom gir meg litt ekstra gnist. Da. Ja, hvem er du har trent med nå? For du har trent litt på, er det Oslo Bokseklubb? Jeg har, jeg har ikke vært der noe særlig nå, men jeg har liksom min egen gjeng rundt meg. Sånn er det jo ofte litt mer i boksing, i hvert fall når du kommer på profesjonelt nivå. Ja, så liksom, du har egen camp som du setter opp for en kamp, på en måte. Ja. Så jeg regner med at Shimon har vært litt delaktig, kanskje? Shimon, Shimon er nær hjertet, vet du. Ja, Shimon er en... det er vel egentlig altså, sånn personlig for min del. Da. Mm. Jeg hadde aldri tatt de stegene sånn utviklingsmessig jeg har gjort uten Shimon. Nei. For at når covid og alt kom, så var det han som tok meg inn under vingene og hjalp meg. Liksom. Mm. Så han har hatt mye å si for utviklingen min. Mm. Og det er jeg jævlig takknemlig for. Sånn, selvfølgelig. Selv om jeg skulle dæve til helgen. Ja, så har han i hvert fall fått deg til å dø. Neida, men han har jo bare, du hadde jo gjort dette her uansett om han hadde vært med eller ikke. Så det, han er jo bare en brikke med i spillet ditt for å hjelpe deg å nå målene dine. Da. Jo, selvfølgelig. Så, men det er jo ikke gitt at alle liksom gir så mye av seg selv som han har gjort. Neida. Vi har vært på turer sammen, og jeg har vært med når han har gått kamp, og han har vært med når jeg har gått kamp. Ja. Det liksom. Er det han som er i hjørnet ditt, eller? Shimon skal ikke være med nå. Det er jo mer for at han er jo ikke noen ren bokser, så det er liksom sånn bedre, altså hvis du skal ha noe faglig input da, så er det bedre å liksom... Ja, jeg er helt enig. Hvem er det du har i hjørnet ditt og sånt da, på dette her? Nå blir det... Jeg kommer til å ha en fra Tyskland som er med. Mm. Og det er fordi vi har hatt god kontakt i mange år, og liksom vært der og trent litt og sånne ting. Og så blir det... Jeg er litt sånn uavklart på grunn av noen familiære greier og sånn nå, med trenere og sånn. Så vi får se hva det til slutt ender på. Men det er jeg som skal gjøre jobben, så lenge det er noen som har forståelse for hva som skjer inni der, så blir det som det blir. Ja, jeg skjønner. Det er ting jeg ikke får kontrollert, og da... Du skal gjøre din ting, du skal egentlig drite i hvem som står... Det er ikke sikkert du hører hvem som står der engang. Nei, det er liksom... Så lenge den som står der når igjennom med liksom noe fornuftig, så er det litt sånn... Ja. Og du får en bra oppvarming, og mye av det er du ansvarlig for selv også, selvfølgelig. Ikke sant? Så det er liksom... Jeg bruker energi på de tingene jeg får gjort med, og resten er bare... Jeg tror det er veldig, veldig lur tankegang. Ikke bekymre seg over sånne dumme ting, for at det som skjer, det skjer, og hvis forberedelsen er gjort riktig, så går det veien, liksom.
kan gå til at du gjør det uten at du har gjort det riktig, og hvis du er mentalt skrudd sammen riktig, og det vet jeg at du er. Ja, så er det liksom sånn, i hvert fall i tungvekt da. Ja, det smeller godt liksom. Det er en treff, og så endrer hele utfallet seg liksom. Du kan ja. Få juling hele veien, og så treffer du klokkereint en gang, og så ja. Plutselig så er ikke motstanderen din med lenger da. Hvor mange knockouts har du så langt i boksekarrieren av det? Alle kamper har blitt stoppet. Alle har blitt stoppet, altså ja. Alle er TKOs eller knockouts? Ja, det er vel en eller to reine knockouts, og så resten er TKOs da. Ja, ikke sant? Ja, altså noen som har vært dønn ute liksom. Ja. Ja. Det er liksom guffen følelse, altså, egentlig. Det er ikke ja. Så... Det er liksom sånn, det ser jævla fett ut på film, og, ja, ja, ja. Men når du står der selv, så er det sånn der, å fy faen, og sett på seg sånn, å fy faen, det kunne vært meg liksom, for ja. Det er den jeg får litt da. Er, ja, ja, er, jeg er litt sånn, enig. Det er gøy, heter det er deg. Ja, ja. Eller det er ikke gøy heller da. Eller jeg synes kanskje det er litt grann, men... Jeg har egentlig aldri nokka noen sånn som det du forteller om nå. Da. Jeg har choket folk. Det er litt guffent liksom, når du ser liksom, å komme inn med oksygenmaska. Ja, det har jeg gjort med noen. Men, det er ikke så fett, liksom. Sånn der, i hvert fall ikke for min del. Jeg er, ikke, men er, sånn, jeg er kanskje ikke slem nok, hvis du skjønner. Ja. Det er liksom sånn der, jeg får litt den der, faen. Aron, sånn er litt annerledes der. Så det er litt sånn der, det er kult i 20 sekunder da. Ja, jeg også, skjønner. Og så blir det litt sånn, faen. Nei, jeg er jo helt lik der, jeg unner jo egentlig ikke å skade noen. Jeg vil jo ikke skade noen med MMA-kamp, men jeg har jo liksom, jeg er jo mer grappler, du er jo kanskje mer striker. Når en striker slår noen bevisstløs, så gjør det jo mer skade enn når en grappler choker noen bevisstløs. Du skjønner hva jeg mener? Ja. Å bli kvært bevisstløs er jo ikke noe særlig farlig, hvis ikke det er veldig lenge da dør du jo. Men når du nokker noen bevisstløs, så er det jo en mini-hjerneskade på gang, liksom, du skjønner hva jeg mener. Ja, så det er jo selvfølgelig mye større konsekvenser. Men samtidig så er det helt frivillig å gå inn der, da. Og det er liksom det jeg trøster meg med, at det er helt frivillig å gjøre det, liksom. Så må du tenke at målet ditt med kampen er jo gjerne å få en spektakulær avslutning. Det gjør at du blir et bedre merkevare som bokser, og du kommer lenger i karrieren. Så det beste som kan skje er jo hvis du nokker noen, dessverre, for han da, og ikke for deg. Det er jo det folk vil se. Ja, og det er jo det som på en måte gjør at du kommer noen vei. Mike Tyson hadde jo ikke vært Mike Tyson om han hadde vinnet på poeng hver gang. Nei. Skjønner jeg meg? Så det er. Men det er klart å ha en interessant figur utenfor også, da, som gjorde mye. Han gjorde mye rart, han beit noen øreflipper og voldtok noen damer, men det, folk liker jo det også da. Kanskje ikke det siste med voldtekt, men... nei, det, altså, det blir jo en kultfigur nesten, ikke sant, når du er så mye utenfor. Det var gæren, ikke sant? Skulle spise barna til folk, og han sa jo mye rart. Men folk liker jo det da. Ja, nå skal han jo i gang igjen. Ja. Han mot Jake Paul. Ja, jeg tror folk glemmer at det er ikke så lenge siden Tyson gikk sist. Jeg er mot han Roy Jones Jr. Liksom, ja, vi så hvordan det så ut, og alle tror at han skal på en måte ta livet av Jake Paul i boksingen. Jeg tror Jake Paul kommer til å snøffe han ganske bra. Jo, men så er det liksom bare det der fysiologiske. Hvor gammel er Tyson? Han er snart 60. Ja, og Jake Paul er sitt prime. Ja, 5-6 og 20 år. Ja, liksom. Og det gjør nok folk på rekke og rad. Jeg tror Jake Paul kommer til å... Men jeg tror ikke det er fullkontaktkamp. Jeg har hørt noen rykter om at det var hjelmer og sånt. Det kan jo ikke bli godkjent. Altså, hvem er det som skal sanksjonere det? For det er greit nok at på en måte alt med greiene er jo frivillig, men du har uansett et forbund som skal sanksjonere det her. Selvfølgelig. Ja, og det er jo til syvende og sist de som står ansvarlig for at de mener det er forsvarlig å sette disse to menneskene mot hverandre, ikke sant? At, og det er noen der, en på nærmere 60 mot en på 5-6 år. Ja, det er fryktelig. Fysiologisk, så er det uforsvarlig uansett, liksom. Det hjelper ikke. Det er en mismatch, så derfor så blir det nok dessverre med, jeg synes jeg leste 16 ounce gloves, det vil si kjempestore handsker for dere som ikke kan vekt på handskene, veldig store handsker og headgear, så da blir det sannsynligvis mer en oppvisningskamp enn noe annet, og det er litt trist, egentlig. Jeg synes jo det er dritkjedelig å se på, for å være helt ærlig. Jeg kan ikke se for meg at folk gidder å betale penger for det. Nei, det går gratis på Netflix. Ja, men jeg tenker på at det skal sitte folk der, liksom. Ja, ja. Hadde du betalt flere tusen kroner for å sitte og se på det? Jeg er litt usikker, altså. Det hadde vært mer for sirkuset enn kampen, da. Ja. Hvis du skjønner hva jeg mener. Ja, ja, ja. For det er jo litt sirkus med de Paul-brødrene og Tyson og alt sånt, men selve kampen... De skal ha all ære for det de har gjort, da. Altså, ja, også, han er jo... De har fått til mye bra for sin egen del, sånn... Ja, når folk sier Jake Paul er en YouTuber og ikke kan bokse og sånn, da tenker jeg sånn, da vet du ikke hva du prater om. Altså, han slo ned Anderson Silva, liksom. Selv om det var way etter Anderson Silva sitt prime, så er fortsatt Anderson Silva
veldig mye bedre enn mannen som sitter i sofaen og ser på. Ja. For å si det rett ut, han hadde smashet meg. Ja. Kan jeg si 100% sikkert at han hadde. Ja, jeg tror liksom ikke folk forstår hvor mye hardt arbeid som ligger ned i. Altså, det er klart at det føles ut som han har ubegrenset med penger, da. Og det har det han har han jo. Ja, ja. Og da har du råd til den beste treneren, beste med kosthold. Ja. Liksom, alt ligger til rette for at du liksom skal fungere som en 24-timers utøver. Mm. Fordi du har alt det beste av alt. Og da vil du få progresjon uansett. Da. Det er jo sånn, altså... Selv om du ikke prøver engang, så vil du få progresjon. Men han bruker jo sikkert mye tid på boksing. Det er mye blod, svett og tårer. Ja. Og han har jo tapt mot Tommy Fury. Han har jo gått noen brutale matcher også. Så, som er en ordentlig bokser, da. Ja. Hvis man liksom og en jevn kamp mot en ordentlig bokser. Mm. Jeg tenker sånn, herregud, folk som kaller han for en YouTuber, da, han er en bokser. Ja, han har trent i 2-3 år, liksom. Ja. Det blir jo litt liksom, sånn der, for å dra liksom, for min del også, 3 år kastet inn, liksom. Som også, det går jo ikke an å si at du ikke var en MMA-utøver, hvis du skjønner hva jeg mener. Og se Jake Paul, hvordan han beveger seg i kamper, og hvordan han slår på pads og sånt. Det er jo, han har puttet alt han har av energi i det, men når du ser Logan, som er storebror, han er jo litt mer upolished i teknikken, og det er litt mer klovneri der, liksom. Han kan jo ikke bokse sånn som broren kan. Nei, men så det han går, er jo i WWE, det wrestling-greiene. Ja, der gjør han jo skarpt, da. Ja, skarpt. Fun fact, holdt jeg på å si, de har jeg også vært i dialog med. Har du det? Ja, ja. Om boxing? Nei, om wrestling. Så, ja, du har fått kontakt av wrestlingbyrået? Ja, jeg har det på mail, kan vise deg, liksom. Ja, det må du jo. Du kommer på noen sånn tryout-greier. Ja, det må du jo faen meg gjøre, da. Etter boxingen de er ferdig, så er det jo wrestling next, er det ikke det? Ja, hadde ikke det vært en pen avslutning? Jo, hvilket forbund er det? Ja? Nei, det er WWE. Altså, nei, du må jo gjøre det, bro. Nei, jeg har det på mail, kan vise deg etterpå. Fy faen. Det er liksom noen sånn tryout-greier å komme, liksom. Og det er ganske pene lønninger der, altså. De betaler mye mer enn hva de fleste bokseforbund gjør, altså. Da snakker vi jo om det. Jeg tror ikke det er taushetsbelagt på en måte, men hvis det er det, så... Sorry for det, drit egentlig, for jeg har ikke skrivet under på en dritt. Nei. Men sånn jeg har skjønt det da, så er det for å bare tre... Altså du går ikke en wrestlingkamp liksom, men du bare bor gratis på fasilitetene, så trener og liksom utvikler deg for å... Du får kalle en utviklingskontrakt da. Mm. Så du går egentlig bare og trener, det er det du gjør. Mm. Ikke noe, du er ikke liksom bundet opp til å være på noe show eller noe. Så du har jo $60,000 i året. Og da bidrar du ikke med noen ting inn i kassa. Eller. Og når du ikke har husleie da, eller noe, nei. Så er jo det ganske mye penger. Jo, hvor mye er det? 700,000-800,000 kroner liksom. Ja. Og så kan du tenke deg USA da, hvor det er litt andre priser på ting enn hjemme. Ja, liksom. Uten husleie da, så kan du komme hjem med 500,000 kroner på bankkonto liksom. Ja, jeg regner med at kjæringen ikke hadde blitt misfornøyd med det. Nei, du blir ikke lei deg da liksom. Det er sånn, altså, men så, og da kan du jo tenke deg, hva er summen for gutta som bidrar med billettinntekter der og full pakke, da. Da begynner vi å snakke. Jeg tror de fleste der gjør det greit. Jeg tror Hulk Hogan har et par kroner. Ja, jeg tror ikke... Det skal mye til å søle bort alle de penger, da. Det er liksom sånn der... Du ser jo Brock Lesnar og dem også. Han har jo penger, han også. Ja, klart. Det må du faen med å gjøre, ass. Det, jeg heier på deg. Jeg er en gammel wrestling-fan. Det er mye... Livet er litt kort, vet du. Jeg har ikke tid til alt jeg skal gjort, det. Nei, ikke jeg heller, egentlig. Jeg skulle ønske det var mye lenger, og at døgnet hadde litt flere timer. Ja, det, som småbarnspappa så er det helt greit at døgnet ikke har noen flere timer, så det kommer en ny dag. Får du masse spenn, så kan du leie inn et par ekstra barnevakter til å bare gå rundt, da. Nei, det vil jeg ikke. Nei, du vil ha den tida. Ja, men det er liksom litt av luksusen jeg har hatt nå, da. Det er sånn, kjøre sent i barnehagen, hente tidlig den der greia der, det synes jeg er helt topp. Det er liksom, det er verdt mer enn penger for min del, da. Ja, så får du en gang med dem. Ja. Det er en oppvekst, og så er det over. Så det er liksom nei, jeg er helt enig. En av de tingene som jeg liksom har reflektert mest over er akkurat det der, at det er en verdi som ikke kan måles i penger, da. Ja, jeg er helt 100% enig, og jeg skulle ønske jeg gjorde det så annerledes når jeg hadde små barn, for jeg hadde sånn
veldig hektisk jobb. Mm. Og dere som hører på nå, som har hektiske jobber, hvor du glemmer å nyte barnetilværelsen for at man stresser med barnehagelevering, stresser med barnehagehenting, alt er bare pes, du prøver å få endene til å gå rundt. Mm. Ja, sånn var mitt liv som barnepappa når jeg hadde små barn, så jeg fikk egentlig ikke nyte det sånn som jeg skulle. Altså nå som jeg har fått meg en bedre jobb, hvor jeg har et roligere tempo og kunne kost meg, så nå er det med militær og er 19 år, og du skjønner hva jeg mener, sånn er det for seg. Det er ikke så kult å prate med deg, liksom. Nei. Du får aldri den der kontakten som du gjør med tilbake. Et lite barn, som liksom du er... Ja. Du er forbildet deres, liksom. Du er, jeg er helt enig, så alle småbarnsforeldre der ute, ikke gjør den feilen jeg gjorde med å stresse dere ihjel med jobber og sånt nå. Barna er pri 1. Den er over jobben. Og Thomas, du har skjønt det da. Ja, jeg mener det, du har faen meg skjønt det. Skulle ønske jeg var sånn som deg når jeg var 30. Ja, men det er liksom sånn der, jeg lever ikke fett, jeg har det greit. Men det er det viktige. Altså, ja, det er liksom sånn der, jeg vet at jeg kunne hatt det mye bedre, men... Da må jeg offre den tida der, da. Det er jeg ikke interessert i å offre. Hva er viktigst, tida med barna, eller å ha ekstra penger? Mm. Ikke sant? Alle vet jo at det er tida med barna, man skjønner jo det regnestykket. Ja, jo, men sier jo ikke at jeg ikke prøver å få ekstra penger for det, det er derfor jeg liksom sprer, som vi prater om, spre oddsen, ikke sant? Ja. Så det er liksom sånn, jeg tror liksom, mange glemmer det der da, man nyter tilværelsen når man har den. Ja, jeg er helt enig. Fordi plutselig så sitter de bare ned i telefonen eller nettbrettet, eller sitter og gamer. Ja, man må være sammen med dem ordentlig når man er sammen med dem, liksom. Mm. Så. Da har vi holdt på 1,5 time, Thomas, så jeg tror vi skal ta oss og pull the plug der, men boksing til helgen, hvor kan vi følge deg? Du er på Instagram og sånt, er du? Instagram og Facebook da, eventuelt, men den er jo lukka, så det blir jo Instagram da. Ja, husker du hva adressen din er? Det er vel Thomas Narmo, eller Narmo Thomas, det er vel den. Bare søke på Thomas Narmo, så finner dere han, og jeg kommer til å tagge han i litt forskjellige innlegg på mannegruppa Instagramen, som er alfakrøll mannegruppa. På YouTube også selvfølgelig finner dere mannegruppa. Subscribe på oss, og følg Thomas. Og da ønsker vi alle som hører på der ute en fin uke videre, og lykke til med kampen, Thomas. Takk for det. Da runder vi av. Takk for at du kom. Jo, takk for at jeg fikk komme. Bare hyggelig. Mannegruppa Ottar. Mannegruppa Ottar. Mannegruppa. Mannegruppa. Mannegruppa Ottar. Mannegruppa Ottar. Mannegruppa. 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 Mannegruppa.